Hjertelig velkommen skal du være til Studio Direkte her nå på denne mandag. Og da har vi da denne politiske debatten her. Med meg her i studio så har jeg da redaktør i Norge i dag, Bjarte Utstedebø. Velkommen, Bjarte. Tusen takk. Ja, vi skal kommentere denne debatten. Midt i. Og så skal da Trine Overå Hansen lede denne debatten. Og da har vi jo da stortingsrepresentant fra Høyre, Kristin Ørmen Johnsen. Og så har vi da Per Olav Lundteigen fra Senterpartiet. Og så har vi FRP fra stortingsrepresentant Jon Engen Helgheim. Og KrF fra statsministerens kontor, Hans Olav Syversen, og så har vi da de kristnes partileder, da Erik Selle, og fra demokratene partileder Geir Ugland Jakobsen. Det er ved de. Arbeiderpartiet nekta å stille her. Vi synes jo det er leit, og andre partier er ikke med. Men det er jo spennende. Fordi at vi har en debatt som kanskje er annerledes enn det man har på NRK, det man har ellers med ja, spørsmål. Altså alle samfunnsgrupper med respekt for seg selv har jo en politisk debatt, enten det er frivillige organisasjoner eller idrettslag eller noe sånt, men det er spesielt mye oppmerksomhet knyttet til kristenfolkets debatter, av en eller annen grunn. Ja. Enten det er sommerstevner eller det her på Visjon Norge. Og det er jo et veldig privilegium, en anledning til å snakke om ting som vi er opptatt av. Ja. Og så ligger det også en politisk realisme bak det, og det er at kristenfolket bestemmer jo ofte skjebnen til KrF, det er det ene. Mm. Og, sånn at det, og KrF er jo et nøkkelparti i norsk politikk, har vært det i alle år. Og så er det jo selvfølgelig vill kamp om de kristne stemmene, også fra andre partier. Så det gjør at på en kveld som dette, så tror jeg det er veldig mange som ser på, ikke bare menighetsfolk, men også folk utenfra, som vil vite hva som rører seg i disse sakene. Mm. Fordi at på de andre kanalene så snakker de om, om helt andre ting, men her har vi fokus på det som opptar kristenfolket. Ja, og valget er jo da ikke avgjort, Bjarte. Det er jo ikke avgjort at vi skal få en rød-grønn regjering. Neida, det er to ting å si om det. For det første så det jo ganske mørkt ut også for 4 år siden. Mm. Og så snudde det rundt Arendalsuka, og det var jo det som skjedde i år igjen. Da falt plutselig Senterpartiet veldig. Så det gjør at dette har åpnet seg veldig opp. Og så lyger målingene litt i betydningen at det viser rød-grønt flertall, men det viser ikke med det blotte øyet hvor lite som skal til for at de blå overtar flertall igjen. Ja. Det er at KrF og Venstre går over sperregrensen, det er fullt ut mulig. Og så må Rødt og MDG falle under. Husk på det at selv om de har gode målinger, de har aldri vært over sperregrensen før. Ja. Så vi vet ikke om disse stemmene, om disse meningsmålingsrespondentene er ekte. Mm. Kanskje er det rett og slett bare ungdommer som mener noe sterkt, men kanskje ikke går og stemmer. Vi har sett det i Amerika. Ja. Så det er to spenningsfaktorer. Og hvis de to tingene slår inn, så er det ikke mange bevegelser som skal til rundt FAP, Senterpartiet, Høyre Arbeiderpartiet, før Erna får 4 nye år, hvilket vil være en liten sensasjon. Men det er et mulig scenario. Ja, så hvor mange stemmer skal det til da, for at det tipper over på borgerlig side? Ja, professor Berg, han har jo regnet på dette denne uken, eller før helgen, og kom frem til at hvis 144.000 stemmer, er et bibelsk tall forresten, flytter seg i en optimal retning, altså så mange stemmer der, og så mange stemmer der, så er Erna Solberg statsminister. Og det er jo ikke uhørt at minst så mange stemmer kan flytte seg i den siste uken. Så jeg vil si at dette er mer åpent enn vi trodde det skulle være for si 2 måneder siden. Mm. Så hvor mange har da forhåndsstemt? Jeg har ikke det tallet, men det er gode tall. Allerede tidlig i august så var det over 200 000. Så det er klart at det er veldig mange som forhåndstemmer, fordi folk vil ikke stå i kø på valgdagen og få korona av de som står foran eller bak i køen. Så det er nok en faktor. Men det er jo nå, de siste par ukene det virkelig tar fyr, og det kommer etter denne Arendalsuka som er blitt en sånn make or break øyeblikk for politikerne. Så fortsatt, hvis man har penger å satse, så bør man satse de på Jonas, men ikke alt. Litt på Erna også. Ja.
Men da skal vi sette over vi til vårt valgstudio her på Visjon Norge og overlate da debatten da til Trine Overå Hansen. Vær så god, Trine. Ja, tusen takk skal du ha, Jan. Da vi klar her fra valgstudioet. Debattstudioet, får jeg si. Og det flotte debattanter som her klare til å diskutere de temaene som kristenfolket mest opptatt av. Så det en glede at vi da kan få sette også litt preg på hva valget skal handle om, hva som de viktigste sakene. Så her får du blant annet høre hva partiene mener om abort. Du får høre hva de mener om trosfrihet, om den kristne kulturarven, om Israel. Og vi skal også være inne på temaer som går mye igjen i den generelle debatten, som for eksempel innvandring og klima. Men først så skal representantene få lov til å presentere seg selv. Og da skal vi begynne med stortingsrepresentant for FRP, Jon Engen Helgheim. Og da skal du få si litt om deg selv. Ja, jeg sitter altså på Stortinget for FRP. Sitter i 4 år og stiller til valg nå på nytt. FRP et parti som setter enkeltmennesket i fokus. Ønsker at hver enkelt skal bestemme mest mulig over sitt eget liv. Vi ønsker lavere skatter og avgifter og færre offentlige inngrep. Og vi ønsker også å føre en streng, restriktiv innvandringspolitikk som fokuserer på å hjelpe flest mulig mennesker på en effektiv måte, og det ikke å bosette i Norge. På den måten så kan vi hjelpe mennesker samtidig som vi tar vare på vår kristne kulturarv og det velferdssamfunnet som vi har bygget opp over flere generasjoner. Supert. Så har vi fra KrF, så har vi statssekretær Hans Olav Syversen. Vær så god. Ja, for å presentere meg først, så sa du jo navnet, og jeg statssekretær på statsministerens kontor. Der vet man jo at det egentlig en annen farge på sjefen, men det altså slik at KrF også har en statssekretær der. Ja, dette et viktig valg, og KrF vil gjerne få seernes støtte, velgernes støtte, til å kjempe for menneskeverdet. At vi alle har samme verdi, og at det skal gjenspeiles i politikken. Og en annen viktig ting som kan bli avgjort i dette valget, det jo om familiene skal styrkes, eller om de skal styres mer. Så på mange måter det et kjempeviktig valg som dere som velgere nå kan avgjøre. Takk. Og så har vi fra Partiet De Kristne, Erik Selle. Vær så god. Ja, takk skal du ha. Takk for invitasjonen til debatten. Jeg heter altså Erik Selle og partileder i Partiet De Kristne. Og Partiet De Kristne et ikke-sosialistisk borgerlig parti og et konservativt parti. Og i dag så møtes jo hovedvekten av borgerlige partiene her. Så hva forskjellen på oss som står her i dag? Forskjellen at de etablerte borgerlige partiene har blitt liberale. Noen av de har blitt så liberale at de har blitt illiberale. Venstre var i sin tid et vekkelsesparti, et kristen grasrotparti, og det var KrF også. Og Høyre var et konservativt parti, og FRP strekkes mellom det jeg kaller arven etter Carl I. Hagen og Siv Jensen. For deg som velger så betyr det at du kan aldri helt vite hvilken ende av den skalaen du får politikk ifra. En stemme til Partiet De Kristne en stemme til en konservativt brohode på Stortinget som trekker de borgerlige etablerte partiene tilbake til sin arv. Takk skal du ha. Så har vi fra Høyre stortingsrepresentant Kristin Ørnen Jonsen. Vær så god. Ja, hei kjære alle. Jeg får korrigere med en gang da. Det Kristin Ørmen Jonsen. Jeg sitter på Stortinget og leder familie- og kulturkomiteen for Høyre. Høyre jo et verdikonservativt parti. Vi har jo som motto å forandre for å bevare. Og det vi skal, det jo bevare livskvaliteten til alle i Norge, men ikke minst også bevare kloden vår. Jeg skal komme tilbake til det. Vi tror på
din og den enkelte skapekraft. For Høyre er familien kjernen i fellesskapet. Det er den som vi bygger fellesskapet utifra. Vi er også et parti som er opptatt av mangfold, men vi står veldig trygt på at den norske kirke har en spesiell og egen plass i samfunnet vårt. Ja, flott. Så har vi fra Demokraterne partileder Geir Ugland Jakobsen. Takk, Trine. Jeg er glad for å være her. Ja, jeg heter altså Geir Ugland Jakobsen, partileder for Demokraterne. Siviløkonom av bakgrunn og har snart 40 år bak meg som leder i næringslivet. Har jobbet som politiker på SI i mange år. Og nå leder jeg Demokraterne, som er et helt nytt politisk prosjekt blitt i Norge. Det har fått en renessanse i år. Vi setter Norge først. Vi er et sterkt antiglobalistisk parti. Vi ønsker å ta tilbake styringen over eget land. Vi ser at alle stortingspartiene er mer eller mindre globalistiske i dag, og vi vil være en motvekt til det. Vi vil ha slutt på offentlig sløsing. Vi vil gjenreise norske verdier, ikke minst kristendommen og familieverdiene, og sørge for at vi styrker den plattformen som Norge er bygget på. Vi vil også demme opp for islam, som er en ideologi, like mye som det er en religion, og det er viktig å få med begge deler av det, og ikke bare la islam utfolde seg under alibi av religionsfrihet. Ellers så har vi en rekke programposter som alle setter Norge først. Vi sier nei til det som ikke er til fordel for Norge, og ja til det som er til fordel for Norge. På den gamle høyre-venstre-aksen befinner vi oss et sted midt på, med saker ut over hele aksen. Så hvis man vil sette Norge først og snu globaliseringen, og at Norge blir slukt og blir en kanapé på globalistenes lunsjbord, så skal man stemme Demokraterne. Ja, den er grei. Og for å ta tak i noe av det som du sa her, så er jo det første temaet vi skal ta opp, det er den kristne kulturarven. Og dette spørsmålet går da ut til alle representantene, debattantene får vi si. Vil dere at Norge skal være bygd på den kristne kulturarven? Og da kan vi jo begynne med Hans Olav Syversen, med KrF. Ja, det er et entydig ja. Og det har vi jo på mange måter også slått fast i grunnloven. Og så er ikke det heller noen motsetning som noen vil ha det til av og til, at man sier at man kun er for det ene eller det andre. Men jeg tror på et samfunn som tar vare på sine egne røtter, som er stolt av sin kulturbakgrunn. Og i Norge så har vi en kristen kulturbakgrunn og kristne verdier som vi bygger på. Det kan man se gjennom lovverk, det kan man se gjennom kulturen vår, det kan man se når man drar gjennom by og bygd med kirker og bedehus. Og jeg synes ikke vi skal være litt sånn engstelige for å si at vi har et kristent verdigrunnlag i dette landet, og da må vi også kunne vise det fram i den offentlige debatten. Så et entydig ja fra min side. Mener FRP at det er viktig å bygge på den kristne kulturarven? Ja, det mener vi absolutt. Det har alltid stått sentralt i vårt prinsipprogram at vi ønsker å bygge nasjonen videre på den kristne kulturarv. Og det har dessverre utviklet seg litt i retning av at det blir vanskeligere og vanskeligere å få aksept for å stå opp for den kristne kulturarven. Det blir stadig utfordret, og det er viktig med fornyelse og utvikling, men at man skal ha stor forskjell på hvor toleranselinja ligger i samfunnet, på hva som kommer opp av nye impulser og religioner, som gjerne blir omfavnet ganske ukritisk, mens det blir stadig mer og hyppigere angrep på det som vi kan kalle den kristne kulturarv. Vi har ingenting å skamme oss over. Vi har ingenting å være flau over. Vi har tross alt, eller tvert imot, bygd opp dette på noen felles grunnverdier som står seg veldig godt i dag og kommer til å gjøre det langt inn i fremtiden. Da har jeg lyst til å slippe til Høyre. Hva mener dere om den norske kristne kulturarven? Jo, det er jo nedfelt i vårt
vårt partiprogram, at vi støtter oss til det. Og så var jo jeg selv ansvarlig for Høyres meninger under den debatten som vi hadde om tro- og livssynsloven i Stortinget. Og da var i alle fall vi veldig tydelige på at den norske kirke har en særstilling, og at den fortsatt skal finansieres av stat og kommune. Så sånn sett så har vi jo endret litt grann på at det er noe fristilt fra staten. Altså kirken er, norske kirke er selvstendig, men vi er veldig opptatt av at den skal ha en styrket og en sterk stilling. Mm. Så vi kommer sikkert tilbake til den loven etter hvert. Da. Ja. Vi ønsker jo også, det er ganske mange uenigheter i den loven, og til motvekt da, for å si det sånn, de som ikke er her, så ønsker vi at kirken og det kirkelige samfunn har en fristilling, og ikke skal kontrolleres av staten på mer enn det som er strengt tatt nødvendig når de får statlig støtte. Mm. Og Partiet De Kristne har jo løftet dette med den kristne kulturarven fram. Hvorfor er det så viktig å ta vare på den for landet vårt? Det er viktig fordi, det, jeg vil utvide det til å kalle det den judeo-kristne sivilisasjon. Det er allmenn kjent at man har ulike sivilisasjonskonsept og sivilisasjoner i verden. Den islamske sivilisasjonen, du har hatt en kristne sivilisasjon. Vi er inne i en postkristen virkelighet i Europa og i Vesten, som gir seg uttrykk i mange ulike lovendringer. Og jeg tror at det er veldig, veldig viktig for at vi skal overleve som nasjon med fred og trygghet, så må vi nå tilbake til røttene våre og trekke frem de verdiene som skapte det samfunnet som vi har arvet, som vi kan gi videre. Så ikke alt nytt er bra, og ikke alt gammelt er dårlig. Du må ta vare på det som var av de verdiene for å skape noe dynamisk nytt og møte morgendagens problemer. Derfor er den kristne kulturarven helt avgjørende. Så er det demokraterne? Ja, vi er veldig opptatt av å ta vare på kristendommen, som den bærebjelken kristendommen er, den viktigste antagelig i vår kultur. Og vi vil gjenreise kristendommen i Norge ved å ta så konkrete grep som mulig, blant annet gjeninnføre kristendommen som eget fag i skolen. Vi vil ta kirken tilbake. Kirken er etter vår mening kuppet av venstreliberale, som ikke har et veldig intimt forhold til kristendommen. De lefler med andre ideologier og religioner, og kristendommen er i ferd med å bli så utvannet at vi kan snakke om en avkristning av Norge. Og det må vi ta grep om før det er for sent. Man møter ikke imperialistiske ideologier og religionsideologier med bare humanisme og ateisme. Det gjør man ikke. Vi trenger kristendommen mer enn noensinne. Mm. Og da må vi få inn siste debattant her, som du vet er travelt med valgkamp, og folk springer fra det ene til det andre. Men nå har vi fått også med oss Senterpartiet. Hjertelig velkommen til deg, stortingsrepresentant Per Olav Lundteigen. Og alle de andre her har fått presentert seg litt om hvem de er, og hva som er det viktigste i valget. Så hvis du vil bare si litt om Senterpartiet og deg selv. Ja, hvis jeg starter med det siste da, så er navnet mitt altså Per Olav Lundteigen. Jeg kommer fra Vestfossen. Og jeg er oppvokst 500 meter ifra der Hans Nielsen Hauge ble arrestert siste gang i 1804, som førte til at han ble sittende 10 år i varetekt. Så jeg er veldig preget av det haugianske miljøet i Øvre Eiker, og jeg har lært veldig mye av det, og det kan jeg gjerne utdype. Jeg har sittet i 20 år på Stortinget, og av dem så har jeg vært 6 år i kontroll- og konstitusjonskomiteen, og dermed har vi hatt mye behandling av grunnlover og grunnlovsspørsmål. Og Senterpartiet er en veldig sterk tilhenger av paragraf 2 i grunnloven, nemlig at vi skal bygge på den kristne og humanistiske kulturarven. Og det gjennomsyrer alt vårt arbeid, samtidig som vi er liberale i den forstand at alle trossamfunn skal ha den samme økonomiske støtta, sånn at det skal være en full trosfrihet i praksis, også på det økonomiske området. Mm. Da fikk jeg lyst til å ta tak i det siste du sa der. Mener dere alle det at for eksempel islam, hinduisme, skal ha samme grad av økonomisk støtte som kristne menigheter og kirker? Det var demokraterne først, tror jeg.
Der sier jeg nei. Det skal de ikke ha. Så lenge det er kristendommen som skal gjelde i Norge, skal den også prioriteres. Og det blir helt feil å finansiere ideologier som vil kristendommen til livs. Det blir alt for naivt. Så her må vi prioritere, og jeg ikke får støtte til andre trosamfunn enn de kristne. Mm. Hans Olav Syversen, KrF. Ja, det kan jo høres sikkert for noen veldig bra ut det som nå ble sagt, men jeg tror det er veldig viktig at vi holder fast ved trosfrihet. Og da må vi som er kristne også respektere at andre har en annen tro. Og det er det som også er reflektert i den loven som Kristin Ørmen Johnsen nevnte, at man får støtte per medlem. Og hvis vi forlanger trosfrihet i andre land, for eksempel når det blir sendt misjonærer og så videre, så må vi også ha samme respekten. Så det synes jeg er et viktig prinsipp som vi må holde fast ved. Ok. Da er spørsmålet til Partiet De Kristne. Må islam få statsstøtte for at de skal ha trosfrihet? Nei, overhovedet ikke. Og vi ønsker å trappe ned støtten til trossamfunn overhovedet. For vi mener at det er en del av den private sfære som må klare seg selv og skape mer livskraft. Jeg tror at vi i Norge har blitt... Veldig mange nordmenn har kommet inn i et spor hvor Gud er vår far og staten er vår mor. Og man klarer ikke å gjøre noe hvis ikke staten stiller opp, og det vil vi ha vekk. Vi tror på sivilsamfunnet, vi tror på det norske folket, vi tror på livskraften i sivilsektor, og det ønsker vi å styrke. Vi vil ha vekk støtten til trossamfunn. Men det som er viktig i forhold til spesielt muslimske trossamfunn, det er at vi vil ikke ha utenlandsk finansiering av moskéer i Norge i det hele tatt. Jeg har jobbet på Balkan i en annen sammenheng, og så hvordan Saudi-Arabia var inne med opplæring av imamer i wahhabi-ideologi og bygde moskéer over hele Balkan. Og europeiske muslimer, da, for å kalle det bosniere, kom til meg og var bekymret for radikaliseringen som kom inn med utlandsfinansiering av moskéer i Bosnia. Så det er helt kategorisk at det må vi sette en stopper for. Da var det Høyre, Kristin Ørmen Johnsen. Hva mener dere? Skal det være likt mellom islam og kristendommen i Norge? Ja, vi er opptatt av trosfrihet, og det gjelder jo egentlig i hele verden. Vi snakker om universelle rettigheter for hver og en. Altså, du skal få praktisere din kristendom eller hvor enn du er i verden. Vi er opptatt av ytringsfrihet, vi er opptatt av demokrati. Det er det som vi gjør at vi har valg. Når det gjelder finansiering, det ligger jo også i denne loven for tro og livssyn, så er det vedtatt på Stortinget at man ikke skal ha utlandsfinansiering av blant annet det som har vært snakket om moskéer i Norge. Så det har vi vedtatt. Det jobber departementet med. Men jeg vil også si at og vi har senket terskelen, fordi at vi vet at det er mange små kristne menigheter på hvem som får finansiering, og vi har satt et tak på 50. Men det betyr også at man må rapportere på økonomi. Det betyr at man kan gå inn og se, altså rett og slett følge pengesporet på penger. For det er viktig. Pengene skal gå til menighetsarbeidet, ikke til noe annet. Så det er liksom veldig lett å si nei, vi skal ikke, men hva med jødedommen? Vil vi ikke finansiere de? Altså hvem skal være med, hvem skal være ikke? Jeg mener i et åpent, fritt samfunn, så skal man finansiere de som har en egen tro. Det handler om respekt, og det handler om toleranse. Og det synes jeg er en fin ting, og jeg kjenner jeg blir litt engstelig når man skal utelukke noen. For det er jo det man gjør i de landene vi ikke liker å sammenligne oss med. Mm. Det er jo det man gjør der. Man utelukker blant annet de kristne, og det er jo det vi ikke vil. Så vi skal bygge opp en kristen kultur av, men vi skal støtte islam og kristendom på samme linje, er det jo da en del som mener. Hva mener FAP? Ja, altså det er en helt vanlig misforståelse i politiske miljøer at trosfrihet knyttes opp til penger. Det er helt feil. Man kan ha full trosfrihet i et land helt uten å støtte noen.
med penger. For det er skattebetalernes penger, og jeg mener at skattebetalerne er best i stand til å velge selv hva de ønsker å støtte. Så hvis vi lar folk beholde litt mer av sine egne skattepenger, i stedet for at staten skal ta det inn og tvinge det på å støtte ting du kanskje ikke er for, så vil du beholde litt mer av din egen lønning, og så kan du betale for den menigheten du støtter selv. Det er sånn man burde gjøre det. Derfor bør trosfriheten bort. Og så bør man bygge opp... Trosfriheten bort? Ikke trosfriheten, beklager. Trosstøtten må bort. Trosfriheten skal vi ha. Og det er ikke noe sammenheng mellom om trosfrihet og pengestøtte. Men det med utlandsfinansiering, det er feil, det som Kristin Ørmen Johnsen sier, fordi det er ikke vedtatt at det skal være ulovlig å motta pengestøtte fra utlandet. Du mister bare den norske statsstøtten hvis du får det fra utlandet. Det burde vært ulovlig å ta imot støtte fra utlandet til trossamfunn, men det fikk vi ikke gjennomslag for. Og så er det siste. Modellen som vi har i dag er under enhver kritikk. For den er sånn at man gir en pott penger til den norske kirke. Og de pengene regnes ned til hvor mange medlemmer de har. Det blir stadig færre medlemmer i den norske kirke, men de beholder den samme summen penger. Det vil si at det blir mye mer penger per hode, fordi medlemsantallet går ned. Det regnes da ut fra alle de andre skal ha det samme, og da når islam og hinduisme og katolikker øker voldsomt i medlemsmasse, så går kostnadene rett i været, for de vil da få mer per hode samtidig som de øker i antall medlemmer, på grunn av at modellen er basert på den norske kirke som har fallende antall. Det er en helt skrudd modell som bør fjernes umiddelbart, for den ødelegger både for finansene og støtter opp lager en skjevfordeling i hvor pengene går. Da tror jeg vi må avslutte akkurat den debatten, for vi har så mange temaer vi skal innom, og alle har hatt ordet, så vidt jeg kan vurdere det her. Så da er neste tema abort. For Arbeiderpartiet, de har vedtatt at de vil ha abort fram til, altså det vil si fri abort, så du slipper å gå gjennom en nemnd, fram til uke 18, i forhold til det som i dag er uke 12. Sosialistisk Venstreparti, som heller ikke er her i dag, de ønsker fri abort til 22. uke, altså det vil si grensen der som fosteret kan overleve utenfor mors liv. Hva mener de debattantene her? Skal vi utvide abortloven, eller skal vi gjøre den enda strengere, som vi ser for eksempel skjer i USA i enkelte stater nå? Og da kan vi begynne med for eksempel demokratene. Ja, demokraterne synes at den konkurransen som er mellom en del partier, særlig ytterst til venstre, om å ha en så høy grense for abort som mulig, den er helt forkastelig. Vi mener at den grensen som loven setter i dag er mer enn nok til at man kan få tatt abort hvis det skal være nødvendig, og det er det kanskje i visse tilfeller. Men det er ingen grunn til å strekke det lenger. Vi har også 11 til 13.000 aborter i året i Norge. Vi sliter med fødselstallene. Og det er et eller annet som skurrer veldig ved å utvide adgangen til fri abort, slik mange partier snakker om. Og jeg fatter ikke at hvordan den konkurransen kom i gang, at de har skam i livet til å gjøre det. Takk. Hva mener KrF om disse her forslagene til en ytterligere, altså så kraftig liberalisering? Ja, det er jo et faktum at 4 av 5 partier på venstresiden ønsker å øke grensen. Som du sa, er det jo et paradoks at ettersom vi går fram i den medisinske forskningen og kan redde barn som stadig er yngre, så er det partier som vil utvide grensen, slik at det kanskje ikke er lenge før disse linjene krysser hverandre. Vi ønsker jo en lov som respekterer fosterets rettsvern i større grad enn i dag. Men nå står slaget om vi skal ha en utvidelse eller ikke, og det kan bli veldig viktig ved dette valget. Og så må jeg føye til, vi er jo veldig opptatt av også at vi da har en politikk som gjør det mulig å velge å beholde barnet. Og det er jo derfor vi i denne regjeringen har styrket barnetrygden, vi har styrket engangsstøtten, og vi skal nå også utvide vårt likeverdsprogram ved at de som for eksempel får beskjed om at et barn ikke har alle de egenskaper som alle de fleste andre har, likevel får den støtten de skal få, slik at de kan bære fram barnet. Og jeg må si,
den debatten vi har hatt over de to siste periodene, når vi kom i regjering, så fikk vi da stoppet dette som ble innført med tvillingabort. Vi fikk også satt en stopper for liberaliseringer i bioteknologien, som blant annet går ut på at man skal finne ut om det er noe feil ved fosteret. Dessverre så skjedde det jo endringer i Stortinget, det får jo Fremskrittspartiet eventuelt svar for hvorfor de snudde. Men dette viser jo at det er i det daglige arbeidet også vi avgjør hvordan både abortlov, men også virkemidlene for at vi skal få ned aborttallene, hvordan det skal avgjøres. Så dette er en utrolig viktig sak som vi har brukt mye tid og krefter på, både for å styrke rettsvernet, men også for å gi muligheter til å beholde barnet, blant annet økonomisk. Ja, da kan vi jo la ballen gå rett til FRP. Da. Dere har jo sagt at dere fristiller representantene. Går det an å fristille noen i en så viktig sak? Ja, det mener jeg er en veldig smart ting å gjøre når det er så viktige saker, og det går på det som gjerne er personlige overbevisninger, så har vi valgt å fristille representantene våre, sånn at de kan stemme etter sin personlige overbevisning uten å få noen represalier av partiet på grunn av det. Og det er jo vanlig det at man forplikter seg til å stemme for det partiet har bestemt, men i sånne samvittighetsspørsmål som dette, så står man altså fritt, og det synes jeg er en veldig god ordning. Men la meg stoppe litt der. Kan da velgerne stole på dere, hvis de ikke har peiling på hva representantene vil gjøre? Om velgerne kan stole på oss? Ja, altså jeg tror nok man vil finne en overvekt av verdikonservative kandidater til FRP som vil holde seg til en konservativ linje i sånne typer spørsmål. Jeg personlig synes at det er skremmende, de forslagene som har kommet fra SV, det er å trekke dette spørsmålet og forslagene knyttet til det over i ren umoral. Og jeg er egentlig ganske stolt av den linja som vi har holdt oss til i Stortinget, hvor vi i stor grad har stått samlet om å bevare en linje som er innenfor rimelighetens grenser i abortspørsmålet. Ja, hva mener Høyre? Vil dere gå for å utvide abortloven? Nei, overhodet ikke. Vårt prinsipp og verdiprogram, det står jo på den abortloven som er i dag. Og sammen med regjeringen så fikk vi jo nettopp dette, tatt opp dette med tvillingabort, altså abort av friske fostre, hvor vi da krever at man skal komme i nevnd. Men jeg må jo si, når det gjelder biotech-loven, så ble jo den lagt fram fra regjeringen. Den ble stemt ned av Stortinget med FRP sin hjelp, og den ble ganske bra liberalisert. Så jeg er jo ganske skuffet da over det som skjedde i Stortinget, at vi ikke fikk til noe sammen der. Vil du svare på det? Ja, altså vi har hatt en veldig grundig gjennomgang av bioteknologiloven, som vi mener har rettet opp en del feil. Altså det var blant annet det at vi så enkeltskjebner der en ektefelle var på vei til å gå bort. Man kunne fått et barn sammen. Men han hadde begrensninger i bioteknologiloven som gjorde at dette ikke var mulig å få til, som egentlig var folk i ren fortvilelse. Det var mye sånne ting dette gikk på for å ivareta enkeltpersoners mulighet til å få et barn når de også ønsket det. Så det var flere. Da snakker du om surrogati? Nei, det var ikke surrogati vi snakket om da, men det var muligheten til å kunne for eksempel bli befruktet under sykdom. Ok. Ja. Da er det Senterpartiet sin tur, tror jeg. Hva mener dere om abortloven, eventuelt disse forslagene som har kommet om utvidelse? Ja. Syversen karakteriserte Senterpartiet som en del av venstresida. Og det vet jo han mye bedre at norsk politikk, det er jo ikke høyre og venstre, det er jo, du har en rød pol, du har en blå pol, og du har en grønn pol, og Senterpartiet er jo den sterkeste partiet da i den grønne polen. Så vi kan kanskje få dere over på høyresiden også da, er det det du sier nå? Nei, vi er vaksinert mot høyre, det skal jeg love deg. Det som Senterpartiet står veldig sterkt på, det er dagens abortlov, 12 uker.
Det er et godt kompromiss mellom kvinnens rett til selvbestemt abort og menneskeverdet. Og vi er veldig opptatt av at etter 12. veke, at den bistand da kvinner skal få, skal være veiledende. Og det er veldig mange som setter utrolig pris på hvordan det er, og det fungerer i dag i all hovedsak på en god måte. Og Senterpartiet ved sin helsepolitiske talsperson, Kjersti Toppe, har full støtte i partiet og i programmet for det jeg sier. Og det var en stor diskusjon omkring det her i den forrige rød-grønne regjeringen, og da ble det ikke noen endringer, fordi at det er store grupper i Arbeiderpartiet og i SV som er enige med oss, sånn at derfor så har vi klart å holde den viktige skansen der. Og når det gjelder gen- og bioteknologi, så har vi samme sterke argumentasjon i forhold til menneskeverd og det som der er. Og vi var ikke med på den løsningen, selvsagt, som Fremskrittspartiet da var en del av. Så Senterpartiet her har vist i de siste 4 stortingsperiodene hva vi har stått for, og vi har et veldig klart og tydelig standpunkt som har veldig stor respekt. Så får vi gi ordet til Partiet De Kristne, som ikke har fått sagt noe enda. Dere vil stramme inn abortloven. Hva mener du om det som de sier her med at vi har en god lov i dag, som vi hører blant annet Senterpartiet sier? Nei, jeg vil bare først si at jeg synes Jon Helgheim er en veldig bra mann, men det han sier viser jo litt av problematikken til de etablerte partiene, at du vet aldri helt hva du får, for det er litt avhengig av hvem som kommer inn. Det er så stort splid mellom den konservative og liberale siden på borgerlig side, at hvis du skal ha en konservativ brohode inn på Stortinget som står for konservative verdier, så må det nytt blod inn, og da må du stemme noe nytt enn det som er. Og jeg skulle ønske at det Lundteigen sa var rett, at det faktisk var en grønn pul, men dere har giftet dere med sosialistene, så vi vil gjerne se at dere fristiller dere fra sosialistene og kan etablere et nytt tyngdepunkt i norsk politikk. Og så til spørsmålet. Ja, det er vestlige land i dag hvor det ikke fødes barn med Downs syndrom. Det synes jeg er et veldig kaldt og farlig samfunn, egentlig. Og når vi har voksne mennesker som ønsker å flytte abortloven til den virkelighet at helsepersonell i det ene rommet kan redde barn, og i det andre rommet tar livet av barn som er like gamle, da er det på grensen til makabert, og da må man si fra. Så Partiet De Kristne, vi ønsker å gi barnet simpelthen et rettsvern. Fordi jeg synes det er veldig tydelig i den debatten nå, hvor de skal flytte abortuken, at det er snakk om et barn, og det barnet har rett til å bli født. Og det er vårt utgangspunkt. Ja. Da er vi nødt til å sette strek for abortdebatten, for vi har så mange temaer her i dag. Da skal vi inn på dette med trosfrihet og ytringsfrihet. For i fjor så ble straffelovens paragraf 185 utvidet til også å gjelde forbud mot hatefulle ytringer som gjelder seksuell orientering, kjønnsuttrykk og kjønnsidentitet. KrF var blant partiene som stemte for denne utvidelsen. Og derfor vil jeg spørre deg, Hans Olav Syversen, har dere nå gjort det forbudt å lese fra Bibelen? Overhovedet ikke. Og det er veldig viktig å legge vekt på det du innledde med å si. Vi snakker om hatefulle ytringer. Det er ikke å si hva som står i en tekst i Bibelen, eller andre bøker for den saks skyld. Så, men la meg bare stoppe deg akkurat der, for går ikke det litt på øynene som ser? Noen som gikk inn for loven at man kan oppfatte det som hatefullt, det som står for eksempel Paulus' ord. Det er ikke subjektivt at liksom jeg sier at det du sier der er hatefullt hvis du siterer fra Bibelen. Man må se på lovens forarbeider, og det er ikke noe der som gir mening i å kunne si at det å sitere fra Bibelen rammes av det. Og de som hevder det, og jeg har sett noen hevde det, da vil jeg gjerne se hvilken norsk domstol, eller for den saks skyld, hvilken statsadvokat som har tatt opp en sånn sak, for det er meg bekjent ikke tilfelle. Så så må vi jo liksom tenke, ok, du kan ha et syn på homofili som er kanskje et minoritetssyn i dag, for eksempel fordi du tilhører et kristent trossamfunn. Men går samfunnet framover da hvis man
hevder det på en slik måte at det hatefullt. Altså jeg mener vi skal behandle hverandre med respekt, uavhengig av syn, og det går begge veier. Nå det jo veldig mange som tilhører et kristent trossamfunn som blir møtt med veldig liten respekt. Men jeg tenker at hatefulle ytringer, det er liksom ikke det nivået vi skal ha på en samfunnsdebatt. Vi har alt for mange grøfter i vårt samfunn, og det har de siste ukene også vist. Vi trenger heller noen broer, etter min mening. FAP, dere var ikke enige i at vi trengte å utvide denne her straffeloven. Er ikke det bra da at folk blir beskyttet mot hatefulle ytringer? Jo, men det kan vi gjøre på mange områder. Vi gjør ikke det gjennom lov, fordi ytringsfriheten den skal være total, og at politikere eller domstoler skal gjøre seg til dommere over hva som er hatefullt og hva som er legitime meninger, det er en helt umulig oppgave, og det kommer vi til å se fremover, at her møter man seg selv i døra veldig ofte. Det er riktig nok høy terskel i dag for å bli rammet av paragrafen om hatefulle ytringer, men vi ser at det er en bevegelse i samfunnet som ikke går i riktig retning. Det å kunne stå for en del konservative verdier blir stadig vanskeligere. Vi hadde en sak hvor en mann, eller med mannlig kropp, hadde vært inne i en damegarderobe og fått beskjed om å forlate den, og det ble ansett som en slags hatefull ytring, og dette ble meldt til diskrimineringsnemnda, som ikke har noe sånn dømmende makt, men kommer med sine råd og egentlig felte disse som hadde bedt mannen forlate garderoben. Dette er å gå i en retning av det vi har sett i andre land, hvor man legger terskelen lavere og lavere og lavere, og man har til slutt ikke muligheten til å stå for verdikonservative synspunkter. Ytringsfriheten må være total. Vi skal stå opp mot hat, men det gjøres på andre måter enn gjennom domstolene. Og grensa bør gå ved trusler. Trusler er noe som går an å bedømme og få pådømt i en rettssal, men hatefulle ytringer, det er noe vi må tillate innenfor ytringsfriheten, men bekjempe som mennesker. Da var det Erik Selle fra Partiet De Kristne. Altså, paragraf 185 er en skandale, og gjør at vi har ikke likhet for loven lenger. Det er ikke riktig som Kristelig Folkeparti sier at den er ikke subjektiv. Det sitter en dame på 70 år som ble straffedømt for å kalle et medmenneske for kakelakk, mens en advokat i Oslo som kalte et medmenneske for kloakrotte, ingen lighet på et øye. Når vi ikke lenger har likhet for loven, da er rettsstaten vår på vei ned. Så denne loven må endres. Og det er helt riktig, det er i dag i politiet i Oslo, bruker man ressurser på å sitte på Facebook, mens vold og overgrep og vinningsforbrytelser ikke blir etterforsket, men henlagt. Det er helt skandaløst, og denne loven må vekk, og du som velger må stemme på et parti som vil ha den vekk, for at vi skal ha likhet for loven. Det er ikke lov å drive med hat. Men vi må gjøre det på en annen måte, og det må være likhet uansett hvem som sier det, uansett hvem det er rettet mot. Det er et helt grunnleggende rettsstatsprinsipp i den kristne kulturarven som vi begynte denne debatten med. Senterpartiet, er ikke det viktig at vi tar vare på ytringsfriheten? Jo, det visst er det. Det er jo nedfelt i grunnloven, paragraf 100. Og vi har fri religionsutøvelse i paragraf 16, og jeg er her helt enig med det som Syversen og KrF sier. Altså, hatefulle ytringer, hva godt kommer det ut av det? Kalle medmennesker for kakelakk eller kloakrotte. Hva er det her for slags kultur som ligger til grunn for det? Det er da noe som vi må prøve også holde tilbake. Det kommer jo bare konflikter og problemer ut av noe sånt. Det er noen som ønsker aksjon, og som gir da reaksjon. Det er svært negativt, så Kristelig Folkeparti og Senterpartiet på dette området er veldig enige. Du må svare på det, Erik Selle. Var det du mente at det skulle være lov å si? Ja, jeg er helt enig med Lundteigen. Problemet er at på denne loven så blir bare en av de dømt, og den andre blikket kommer ingen steder. Så det er differensiering, det er ikke likhet for loven på grunn av 185. Det skulle ikke være lov for noen å kalle noen av de benevnelsene du sier, men det er ikke lovverket, og i hvert fall ikke denne loven, som klarer å gjøre noe med det. Da tror jeg det var Høyre, Kristin Ørmen Johnsen.
Ja, jeg støtter loven. Det handler jo om hatretorikk og hatefulle ytringer. Det i sin natur skaper jo vold i samfunnet. Vi har sett det opp gjennom historien, hvor dette, du nevnte ikke dette med forfølgelse av etnisitet. Ofte er hatefulle ytringer, de går mot grupper som er marginaliserte eller utenfor i et samfunn. Vi så det eksempelvis under Nazi-Tyskland. Det begynte med det, hvor jødene ble forfulgt. Så sånn sett så synes jeg det er riktig i et moderne demokrati som vi er, å være på vakt. Jeg kan ikke ettergå den. Det skal være likhet for loven, det er helt enig, og da håper jeg noen anker denne saken. Jeg har ikke mulighet til å forfølge det. Men jeg er helt enig i det å kalle folk for kakkelakker. Det var faktisk det jødene ble kalt før krystallnatten der. Så det er, vi er i alle fall veldig opptatt av at vi skal ha det, men det er en særdeles høy terskel for å bli dømt. Men jeg kjenner ikke til den saken som det nevnes her, men jeg håper at den rett og slett blir anket. Det er mange tilfeller. Det er ikke bare én sak. Men da er det demokraterne som må få ordet her. Hva mener dere? Mener dere at det skal være straffbart å komme med ytringer som blir oppfattet som hatefulle? Nei, vi mener at dette er et trekk som vi ser i dette emo-samfunnet, at følelser styrer. Og det er også et slag mot ytringsfriheten. Selvfølgelig er det det. Bedømmelsen av hva som er hatefullt, hvem er det som skal gjøre det? Altså, det er høyst subjektivt. Og vi ser at lover som innføres nå, de reduserer vår frihet fordi det misbrukes politisk. Det gjelder også sensur, som vi ser i samfunnet i dag, hvor sensuren stort sett går en vei. Vi ser hvordan faktisk.no opptrer, som er eid av de store mediene i Norge. Det er helt uhyrlig. Og det samme gjelder dette med hatefulle ytringer. Hvem kan si om det er sinne, frustrasjon, hat, andre menneskelige følelser? Hat er en del av det menneskelige følelsespektret. Skal vi forby den delen? Er det det vi skal? Jeg synes det er helt malplassert, og viser at vårt samfunn er på vei i feil retning. Vi får et woke- og emo-samfunn som ikke blir til å leve i til slutt. Så det er vi sterkt imot. Så det er flere som ber om ordet her nå. Jon Engen Helgheim. Ja, altså, jeg synes den runden vi har nå viser at vi har helt forskjellig oppfatning om hva dette egentlig er for noe. Det er ingen her som står og sier at det er greit å kalle noen for kakkelakk, at vi vil ha mer enn det, av det. Spørsmålet er, hvordan er det vi bekjemper hatefulle holdninger? Det er ikke ved at man har et lovverk som aktivt forskjellsbehandler, for hvis jeg hadde sagt noe sånt nå til for eksempel en med innvandrerbakgrunn, så ville jeg blitt dømt. Hvis en innvandrer sier noe sånt nå til meg, så vil det ikke skje noen verdens ting. Fordi det er en skjevhet i hvordan den loven er ment å fungere. Og det er det ene feilen. Den andre feilen er at det er ikke sånn vi håndterer hatefulle holdninger. Det er ikke at noen blir dømt for sine meninger og skyvd bort fra samfunnet og ikke kan delta i samfunnsdebatten. Det er at vi får holdningene fram, får tatt tak i de hatefulle holdningene og kommet med motargumenter, og jeg skal være den første til å komme med motargumenter mot de som kaller andre for kakkelakker og det som verre er, og er veldig opptatt av at vi skal ha et ordentlig ordskifte, men jeg bare er så sikker på at denne loven er feil, sånn som den er både med intensjon og sånn som den blir praktisert. Ja. Da er det Hans-Ola Syversen, KrF. Ja, jeg tenker som så at det er to grøfter her. Det er den grøften som sier at enhver ytring kan du komme med, for ytringsfriheten er hellig. Ja, den er nedfelt i grunnloven, men den har også noen rammer, som vi vet. Og overtrer man den, så har man til alle tider måttet svare for det. Så er det den andre grøfta, hvor det blir, hva skal vi si, alle meninger må nærmest forhåndsgodkjennes, og vi ser jo utviklingstrekk i andre land som jeg er bekymret for. Så her må vi finne en riktig middelvei, og ja, ytringer skal det være høy terskel for å ramme, men vi har også en plikt, ikke minst overfor de som er minoriteter,
og ha et visst vern. Og det hadde vi også lenge før denne paragrafen i straffeloven. Så dette er ikke noe nytt. Jeg kan bare minne om at vi har hatt blasfemilov i dette landet og paragraf knyttet til det. Så jeg synes, nå synes jeg vi karikerer det litt, men spørsmålet er jo, hva gjør vi i fellesskap for å bidra til at alles mening kommer fram, men at det skjer på en måte som gjør at vi ikke graver oss ned, ja, men skaper litt mer fellesskap og samhold. Det er veldig interessant. Vi kunne debattert bare dette her temaet resten av kvelden, tror jeg. Men nå må vi videre til neste tema, som er identitet og kjønn. Og da er det jo noe som har vært veldig masse diskutert i media. Det er jo blant annet dette her med homoterapi, og noen ønsker å forby såkalt homoterapi. Men hva er egentlig homoterapi? Det er noen som kan forklare meg det. Ingen som vil ha ordet først. Ja, demokraterne var først her. Ja, jeg oppfatter at det er en måte å kurere homofili på. Og enkelte påberoper seg å kunne det. Og det har vel kanskje noe med det å gjøre at man ikke erkjenner at homofili til dels, eller for de aller fleste i hvert fall, er medfødt. Det tror jeg veldig fleste skjønner. Men noen aksepterer kanskje ikke det, og at det er mulig å endre med psykoterapi eller annen form for terapi. Så dere vil forby homoterapi? Jeg ser ikke helt poenget med det. Vi tror at man kan ødelegge mye mer enn man reparerer, for å si det sånn. Ja. Ok, det var demokraterne, og da går vi til Partiet De Kristne. Ja, altså, dette er jo problemet, for det er egentlig ingen som vet hva det egentlig er. Det er helt, det er bare et begrep som er kastet ut. Og de som er veldig aggressive på denne lovendringen, det er Trettebergstuen og en del på venstre side, og dessverre en del på borgerlig side. Og det vi vet er at de ønsker å ramme kristne menigheter og trossamfunn. Men det aller viktigste, synes jeg, det er at det rammer enkeltindividets rett til å håndtere sin egen seksualitet og sitt eget liv. Og Trettebergstuen, som sitter på Stortinget for Arbeiderpartiet, har skrevet en bok som heter Homo. Og den er for deg som er homo eller har lyst til å bli det, står det. Det betyr at hele premisset for den boken er at kjønn og identitet er flytende. Og da er det altså individets rett til å selv søke den kurs i livet man ønsker, søke den hjelp man ønsker, søke den ressursen man ønsker. Så denne såkalte anti-homoterapiloven, det er et nytt vridning i skruen mot vår tros- og ytringsfrihet. Og det er veldig advaret veldig sterkt mot. Da skal vi slippe til Høyre. Hva mener dere om homoterapi? Ja, vi har nedfelt i vårt program at vi ønsker ikke, eller vil lovforby det. Dere ønsker ikke å lovforby det, eller jo, dere vil? Jo, vi ønsker det. Du ønsker forbud? Jeg ønsker et forbud, og da må jeg si at jeg selv har en helsebakgrunn. Jeg har jobbet i psykiatrien. Hvis noen tror at man rett og slett kan behandle en legning. Jeg har sett så mange eksempler på fortvilte mennesker som rett og slett har vært i en såkalt terapeutisk behandling, hvor all forskning viser at det er rett og slett ikke mulig. Det er faktisk for en gang skyld enig med demokraterne. Det har ingenting for seg. Det gir mer skade enn gagn. Og når man sender unge menn på såkalte konverteringsskoler i England for å bli konvertert, altså unge mennesker, for at man tror at de da rett og slett skal bli heterofile, normale igjen, så tar man alldeles feil. Det kommer tilbake bare ulykkelige mennesker, så vi ønsker å forby det. FAP, hva mener dere? Nei, altså, det er sånn at vi har nok kunnskap til å si at å begynne å legge et sånt press på unge mennesker, som kanskje er i en veldig vanskelig situasjon fra før, altså barn og unge, som kanskje sliter med sin egen identitet og blir utsatt for et press fra trosmiljøet sitt om at de må endre legning, det er skadelig. Det må vi bare slå fast, at man må være svært forsiktig med. Vi har nok historier til det. Men så er det jo, hva hvis de ønsker det selv og selv oppsøker deg? Det er jo forbudt. Jo, og så er det jo sånn da, at vi er jo frie mennesker, og voksne frie mennesker mener jeg skal bestemme over seg selv. Og hvis et voksent fritt menneske selv ønsker å
finne ut av ting sammen med noen han eller hun stoler på, så det vanskelig for meg å si at vi skal forby det. Det kan jo gå rett og slett inn i menneskerettigheten også. Så her det noen linjer som krysser hverandre, forskjellige hensyn som krysser hverandre. Vi var for å utrede en lov imot det, men det akkurat det der skille mellom enkeltindividets frihet og menneskerettighetene rundt det, og å ta hensyn til et utilbørlig press som kan være skadelig, der må vi finne gode linjer, og det arbeidet ikke ferdig. Så dette, du ser nyansene, men vil ikke si hva FAP mener i denne saken tydelig? Ja, vi ville utrede det, og det til utredning, så okay. Det arbeidet ved å utrede Greit. Lovforslaget ikke ferdig, og de skillelinjene som jeg tok opp der blir viktig. Få inn alle synene her, og så skal vi heller få svare litt. Da det Hans-Ola Syversen, KrF. Ja, vi har jo, siden du nå introduserte meg som statssekretær, så kan jeg jo svare litt for hva regjeringen har gjort. Gjerne det. Hva? Ja, gjerne det, ja. Vi har jo fått beskjed fra Stortinget at vi skulle utrede dette, og det har vi gjort. Og det har jo flere nå pekt på at det ikke så enkelt som noen trodde. Fordi det ulike interesser som skal ivaretas. Det et utilbørlig press som ikke akseptabelt, etter min mening. Og da går grensen ikke minst ved om det et barn vi snakker om eller ikke. Du myndig, så det noe annet. Hvis du selv ønsker en samtale og hjelp til å snakke om vanskelige ting, så må du jo ha anledning til det. Og forby det, hvis jeg får lov til å ha et resonemang her, fordi dette blir veldig fort sånn svart-hvitt. Og da det jo også viktig at, la oss si at en person på 20 år går til en pastor og ber om en samtale for det som han eller hun opplever som vanskelig. Så mener jeg at det ville være galt å forby det, og antagelig det også i strid med menneskerettighetene. Men vi enige om, også i regjeringen, at når vi snakker om barn, så må det settes en grense. Det vil si at du ikke vil ha forbud mot det for barn? Fordi vi mener også at det var egentlig i stor grad ivaretatt i barneloven allerede. Men hva et barn? Det opp til 20 år? Det opp til 18 år. Opp til 18 år? Ja, 16, du nevnte en 20-åring. Ja, det var som et eksempel. Skjønner. Men 16 eller 18 år, det det som blant annet høringen går ut på. Men jeg veldig opptatt av at vi både skal ivareta enkeltmennesker, som kanskje en veldig sårbar situasjon, og så må vi også være enige om at det som ytringsfrihet, organisasjonsfrihet og trosfrihet må respekteres når vi skal vurdere disse spørsmålene. Men la meg bare spørre deg, hvis det da kom en fortvilet ungdom, 16 år, usikker på seg selv, har lest i Bibelen at det synd å være homofil, og går til pastoren sin og spør om han kan få hjelp med disse homofile følelsene, da vil altså KrF forby at pastoren gir den hjelpen? Nei, hvis det å gi en god sjelesørgisk samtale, så står det helt klart i det høringsnotatet at det ikke ulovlig. Ok. Men hvis du begynner med et slags behandlingsopplegg, da foreslår vi at det ikke skal tillates. Ok, så jeg får meg at det kan bli noen vanskelige grenser. Ja, men det jo akkurat det denne høringen har vist, at det som noen trodde var så veldig enkelt, det ikke så enkelt. Okay. Så det må vi faktisk respektere som politikere av og til. Svart-hvitt, sånn ikke verden. Nei, nå får vi fram mange nyanser her i hvert fall. Da det et parti som ikke har hatt ordet, og det Senterpartiet. Vær så god. Ja, takk skal du ha. Senterpartiet ønsker å forby homoterapi, i den forstand at den går inn på en terapi for å kurere folks legninger. Sånn som nå Syvertsen sa, hvis det et behandlingsopplegg som legger opp til det. Mennesker som da i en situasjon hvor de trenger bistand fra psykolog eller andre for også, hva skal man si, ha noen til å hjelpe seg i den livssituasjonen den i, det noe annet enn terapi. Ok. Da var Erik Selles bedt om ordet her veldig lenge. Ja, jeg har bare en replikk, for jeg har jobbet 10 år i psykiatrien og vært pastor i 15 år, og jeg har en helt annen opplevelse enn det du beskriver fra din bakgrunn. Så her det som Syversen sier, ikke svart-hvitt i noen sider, men jeg finner det veldig påfallet at de partiene som ønsket å innføre radikal kjønnsideologi, som faktisk påvirker barn,
skal mot det de kaller for homoterapi, for vi vet at det som dere beskriver, det er så vagt. At hva definerer som terapi, hva definerer som sjelesørgisk oppfølging, hva er forbønn, hva er samtaler. Dette er en helt håpløs lov som innskrenker ytringsfriheten og trosfriheten. Det er liksom det som var tema her, trosfrihet og ytringsfrihet, og når vi har sett lov etter lov etter lov, hvor dette strammes inn. Og det vil jeg advare velgerne mot å gå inn på. Ja, temaet nå er akkurat nå er kjønn og identitet, men vi skal gå litt videre på dette, for nå har vi, føler vi, fått fram en god del av disse her ulike dilemmaene som er oppe. Det som vi nå skal spørre om, vil dere støtte rosa kompetanse? Og da vil jeg bare ha sånne ja- og nei-svar, så vi rekker litt flere tema her. Så da spør jeg demokraterne, vil dere støtte rosa kompetanse? Unnskyld, men hva mener du med å støtte? Er det økonomisk? Ja, er det økonomisk finansiering av rosa kompetanse, ja. Som vi vet for eksempel er inne i barnehagene og så videre. Så jeg bare har akkurat en liten runde på det. Demokraterne, ja eller nei til å økonomisk støtte til rosa kompetanse? Nei. Nei? Og hva mener Senterpartiet? Jeg kjenner ikke rosa kompetanse, dessverre. Nei. Hva mener Partiet De Kristne? Nei. Hva mener FAP? Det er vanskelig å svare ja og nei, for altså, rosa kompetanse inn i barnehagene. Nei. Nei. Og hva mener Høyre? Vi mener at de kan få økonomisk støtte. Ok, det var ja. Og KrF? Skeptisk. Ja eller nei? Vi har jo... ja eller nei? Du klarer det. Ja, men på visse betingelser, og det vil jeg gjerne sagt noe om, men det tillater du jo ikke. Akkurat dette så skulle vi ha en kort ja-nei-runde. Og så skal dere få svare på ja eller nei til Pride-flagg på offentlige bygninger. Og da begynner vi med demokraterne. Ja eller nei til Pride-flagg på offentlige bygninger? Et rungende nei. Nei. FRP, ja eller nei til Pride-flagg på offentlige bygninger? Det går faktisk ikke an å svare ja eller nei, fordi det er ja og nei. Det er ja og nei, ok. Det var jo utydelig nok til... Men, det men da må vi få utdype dette på, for det er litt viktig å få fram litt nyansene. Ja, og så har vi Høyre, ja eller nei til Pride-flagg på offentlige bygninger? Du kan ikke svare ja eller nei på det, for vi har en flagglov, for å si det sånn. Så det må liksom være litt... Du kan ikke flagge på annen offentlig bygning enn på kommunen hvis det er et arrangement som er tilknyttet Pride der. Da kan du flagge Pride-flagget. Ellers kan du ikke flagge på offentlige bygninger, for det er nedfelt i flaggloven. Men da er det ja. Ja, på en... Ja, på de betingelsene som er. Ja, det er nettopp det. Og så KrF? Ja, vi har stemt for den flaggloven, men jeg vil gjerne utdype det, for jeg vet jo hvor touchy dette er. Men det har aldri vært ulovlig. Ok, ta kort utdyping, sånn at ikke vi har noe forvirring. Det skal jeg gjøre. Det som var i den gamle flaggloven, det var at det var lov, for eksempel, enten å flagge med Pride eller misjonsselskapets flagg, hvis de har et viss arrangementet var på rådhuset. Mm. Så i den nye loven så er det at arrangementet er i kommunen. Stemmer. Så vi stemte, vi stemte fordi det var det visste vi var et flertall for. Ja. Og vi synes ikke vi skulle liberalisere mer enn nødvendig, derfor stemte vi som vi gjorde. Nå kom jeg nesten ut av hvem som svar, for det ble så mye lengre runde enn jeg hadde tenkt. Senterpartiet, ja eller nei til Pride-flagg på offentlige bygninger? Ja. Ja, og Partiet De Kristne? Da vil jeg utdype også, fordi svaret er selvfølgelig nei. Og det gjelder ikke Pride-flagg, men det gjelder alle flagg unntatt det norske flagget. Og problemet til KrF er at dere skulle ikke utvidet og liberalisert dette. Dere skulle gå tilbake igjen til den flaggloven som var fra 30-tallet, som bevarte Norge i en veldig vanskelig tid, hvor kommunismen prøvde å få de røde fanene på de offentlige flaggstengene. Ja, hvis jeg kan få utfordre deg litt, Erik Selle, jeg vet ikke om programleder til. Jeg kjenner jo i stemningen her at det er et behov for å snakke litt om dette, så la oss ta
kort. Ja, men jeg lar Helgeheim svare. Ja. Ja, altså, vi stemte imot den nye flaggloven nå, fordi vi mener at det norske flagget, eller kommunens flagg, skal ha en særstilling på offentlig bygg. Det er ikke fordi vi er imot Pride-flagg, men det gjelder alle flagg. Så det er ikke noe for eller imot Pride-flagg i det hele tatt, men det er å beholde det norske flagget eller kommuneflagget i en særstilling. Mm. Og hvis det er et Pride-arrangement på rådhuset, så kunne man fint flagge med Pride-flagget på rådhuset. Derfor mente vi det var helt uproblematisk, og i Drammen for eksempel, hvis det er et arrangement, så kan man dekke hele torg og gater og alt med de flaggene man vil, men akkurat på rådhuset, så mente vi at der skal man beholde en særstilling. Derfor stemte vi imot. Ja. Demokraterne? Ja, vi får så utdype litt, og jeg vil si at denne type lovendringer er typisk for den utvandringen, den utglidningen som skjer. Flagget vårt er en del av det grunnlaget vi bygger nasjonen på. Det er kors i flagget. Det sier også litt. Flagget er under press. Det har vært ytret i visse miljøer at man helst vil unngå et flagg med kors i. Så jeg synes det er ekstremt viktig å holde på de rettigheter som flagget vårt har, og ikke vanne ut for. Hva blir det neste? Klarer du den, så klarer du den, sa gubben til Mæra. Og til slutt så er flagget borte. Takk. Ja, det var jo dommedagsprofetier for å si det mye. Den kommer. Ja. Nei. Den ja, så kommer. Du mener det er greit at vi har litt ulike flagg? Ja. Nei, jeg mener ikke. Vi har ett norskt flagg, og det skal vi ha. Men flaggloven åpnet også for noe annet, blant annet at man kunne flagge på for eksempel Bybro i Drammen når Strømskose spiller kamp. Da kunne man flagge med Strømskose-flagg. Så den, ja, den liberaliserte, men det er ikke sånn at den norske flagg blir borte fordi at denne flaggloven her har endret. Okay. Da mener jeg da er jo vår kulturelle identitet relativt svak. Men er ikke det sånn at, nå snakker du om strømskotser og så videre, men er ikke det sånn at det er egentlig Pride-flagget som driver fram denne lovendringen? Stemmer ikke det, Hans-Olav Syversen? Altså, for meg så står det norske flagget i en særstilling. Men det vi må huske på at er, når vi sitter i et storting med 169 representanter, så må vi av og til tenke, hva er den nest beste løsningen? Man kan gjerne bokstavelig talt flagge særstandpunkt og være ferdig med det. Men av og til må vi som politikere også tenke, hva gjør vi for å få tross alt den nest beste løsningen? Vi visste hvordan flertallet lå. Jeg tror at hadde ikke vi sittet i regjering, så kunne det blitt enda mer liberalt. Og derfor så valgte vi den løsningen, så ga den minste endringen, som faktisk forutsetter at det må være et arrangement i kommunen. Men det du sier nå, vil det si at dere egentlig var imot den endringen? Jeg tror de fleste i KrF var egentlig for den flaggloven vi hadde. Men av og til, og det er det, liksom vi er nå rundt 4-5%, vi må av og til forstå at det gir ikke et flertall på Stortinget. Vi visste hvor dette flertallet lå, og da må man kanskje tenke at vi er i realitetenes verden. Hvordan skal vi sørge for å påvirke utfallet lengst mot det vi selv står for? Jeg vet at det er vanskelig for noen å liksom bare tenke at vi kjører på med vårt standpunkt, ferdig med det, og så tenker ikke på konsekvensen av hva utfallet blir, men i politikkens verden må man også tenke på det muliges kunst. Ja, da bare jeg lyst til å gi kort ordet til Erik Selle. Stemmer ikke det at KrF som er på Stortinget, de må jo ta helt andre hensyn når det gjelder å ha disse klare standpunktene enn det for eksempel Partiet De Kristne må? Ja, så da må man jo bare vite hva som er viktig for partiet, hvor grensen går, hvor sjel til partiet er. Men det gikk av, Bondevik gikk av på gasskraftsaken, og jeg synes at det norske flagget hadde vært verdt å gå av for å sette et konservativt press på høyre og venstre. Ok, da tror jeg vi har vært igjennom flaggsaken ganske greit. Da er det siste sak før vi skal ha en liten pause her med ekspertene våre. Da er det dette her med friskolene, for det er jo noe som mange kristne er opptatt av, at man kan velge selv hvilken skole man kan ha barna sine på, og etter hvert som kanskje kristendommen får mindre og mindre plass i den offentlige skolen, så blir det enda viktigere for foreldrene å kunne velge en skole som oppdrar ungene, for de er jo der store deler av tiden sin, og at de da kan oppdra ungene i tråd med foreldrene sin overvisning. Så da vil jeg først spørre, la meg begynne med KrF. Dere har jo vært en viktig, eller er en viktig stemme for friskolene på Stortinget. Hvorfor er friskolene så viktig?
Jo, jeg tror det er uhyre viktig i et åpent samfunn at det er noen alternativer av og til. Ja, det er veldig fint med den offentlige skolen, og den har 95% av elevene. Derfor så tåler vi absolutt at noen velger noe annet, for eksempel fordi de har et livssyn som gjør at de ønsker at barna skal gå på en skole som for eksempel en menighet har. Det synes jeg gjør egentlig samfunnet litt bredere. Derfor har vi jo også vært, vil jeg si, jeg skal ikke skryte for mye, men vi har kjempet opp både støtten til friskolen, og sist gjorde vi det i revidert budsjett med et økt kapitaltilskudd til friskolene. Og det er jo ikke riktig heller at friskolene liksom tapper den offentlige skolen. Jeg har snakket med mange som har fått et fristed, bokstavelig talt, på en friskole. Og folk er forskjellige, og det må vi også akseptere i denne debatten. Og de drives jo tross alt også billigere enn den offentlige skolen, så for samfunnet er det heller ingen sånn at dette er offentlige utgifter som man ellers ikke ville hatt. De skulle faktisk gått i den offentlige skolen ellers. Men det viktigste her, det er foreldreretten etter vårt syn. Ja, hva mener Høyre om friskolene? Nei, vi er jo for mangfold. Nå har jeg sagt at ja, det er greit å flagge med Pride-flagg på en kommunebygning dersom det er et arrangement der, men det betyr jo også det at det er at vi også er for et mangfold av skoler, barnehaver, altså sånn at friskoler er vi for. Vi tenker at det man kan kalle, enten du kaller det steinerskole, eller du har den type pedagogikk, eller en religiøs type pedagogikk, så synes vi det er helt fint. Vi vil støtte det. Vi er kjempeengstelige for at der blir kroken satt på døra når Senterpartiet eventuelt kommer i en regjering. For dette her vil jo da Arbeiderpartiet avskaffe. Men vi mener at dette er positivt for samfunnet. Det bidrar til et mangfold, og vi trenger ikke en sånn et samfunn som er veldig ensrettet, uansett hvilken retning det er i. Vi trenger et mangfold av mennesker og meninger. Så vi er veldig positive til det. Ja, da må vi jo gi ballen til Senterpartiet. Da blir det ikke noe lys fremtid for friskolene hvis dere nå får viljen deres å komme i regjering sammen med Arbeiderpartiet. Ja, Høyre mener jo det. Ja? Ja. Og nå kan du få svare på det. Takk skal du ha. Altså, det som er noe av det flotte i Norge er jo fellesskapsskolen, den offentlige skolen, hvor folk av veldig ulike meninger og ulike stand og klasser, for å bruke det uttrykket, kommer sammen og må ta hensyn til hverandre. Det er en av de få dannelsesarenaene som vi har igjen nå i Norge. Det er alt for lite felles dannelsesarenaer hvor vi skal lære, altså å leve i forståelse og harmoni med hverandre. Senterpartiet har jo en lang tradisjon for også å være for friskoler med en alternativ pedagogikk, Montessori-skolen og det som er. Og vi har jo også en lang tradisjon å være for religiøse friskoler, for å si det på den måten. Men vi setter veldig høyt de menigheter som for eksempel Smiths venner, som står sterkt her i Buskerud, som sender sine unger til den fellesskapets skole. Det gjør at en nettopp får den kontakten som er så vesentlig, og at det ikke blir skapt myter og fortellinger omkring det som kan bli krevende å takle etterpå. Så Senterpartiet er av de absolutt varmeste tilhengerne av fellesskapets skole og en god økonomi og gode lærekrefter og alt ved det der. Og det skulle jo være rart å se rundt omkring i dette landstrakte landet vårt hvis vi skulle ha religiøse friskoler rundt omkring. Det er ikke så mange elever som er i mye av de grisgrendte landene våre, og hvis det da skulle i tillegg ha en mange ulike religiøse friskoler, så står noen for en ganske krevende oppgave. Så vi kan ikke umiddelbart regne med Senterpartiets støtte for kristne friskoler? Jo, det er jo det jeg har svart. Nei. Men jeg ser ikke det at det er noe poeng
å utvide omfanget av kristne friskoler, eller muslimske friskoler, eller hinduistiske friskoler, eller andre religiøse retninger sine friskoler. Okay. For her må en jo behandle de ulike religioner eller menigheter på en likeverdig måte. Jon Engen Helgheim, FrP. Nei, nå synes jeg det ble litt uklart hva Senterpartiet egentlig mener om friskoler, men jeg får ta med vårt standpunkt, og vi er for friskoler. Vi mener at elevene sammen med sine foreldre og foresatte er best til å velge selv hva som passer dem. Og om de ønsker da en kristen friskole, eller om man ønsker en Montessori-skole eller en offentlig skolen, det skal man velge selv. Vi er for at pengene skal følge med eleven og gå da til den skolen som da eleven velger. Og det er ikke en ekstra utgift, og det utfordrer egentlig svært lite. Det har alltid blitt sagt sånn fra de som, kreftene som er imot valgfrihet og imot flere tilbud og imot konkurranse og alt sånn, at hvordan skal det gå hvis vi tillater dit og datt, og det går som regel veldig bra. Ting blir bedre når vi tillater mer konkurranse, mer valgfrihet, så det er jeg veldig tilhenger av. Men vi ønsker å dra det enda lenger. I dag så kan du ikke starte en skole, en helt fri friskole kan du ikke starte, for du må enten ha en trosretning å basere det på, eller du må ha et alternativt pedagogisk opplegg. Vi mener at dersom man bare ønsker å lage en bedre skole, så bør man få lov til det også, uten at man trenger å ha en religiøs overbevisning på det. Men så er det et spørsmål også, det vil jo komme andre, og det ser vi har skjedd også, det har kommet andre, for eksempel muslimske skoler. Vi har ikke så lang tradisjon i Norge for å ha andre religioner som har egne skoler. Og det utfordrer oss på noen områder, og det er lokalpolitikere rundt om fra alle partier som har nekta tillatelser, og forsøkt og også klart å hindre etablering av muslimske friskoler, fordi man ikke vet godt nok hva man da sier ja til. Så at man skal ha en kontrollvirksomhet og et tilsyn med hva som skjer, det er jo helt naturlig også, for man skal ha en kvalitet, og det skal være et godkjent opplegg, mener jeg. Geir Ugland Jakobsen fra Demokraterne, hva mener deres parti om friskolene? Vi er litt delt på det, men det jeg synes er viktig er at man skiller mellom det som har med mangfold å gjøre, og det som har med fraksjonering av samfunnet å gjøre. For det er det som fort kan skje når man har skoler som dyrker visse ideologier og livssyn som ikke nødvendigvis er helt tilpassningsdyktige til det norske samfunnet og den norske kulturen. Så her må vi være litt på vakt. Noe som jeg synes er viktig å få frem her, det er behovet for friskoler som synes å være økende. Og da må vi se litt på den offentlige skolen. Hvorfor flykter noen fra den offentlige skolen? Jo, fordi skolen er for dårlig. Og skolen må bli bedre. Vi står tilbake fra Finland, for eksempel. Jeg har studert Finland en del på forskjellige samfunnsområder og finner oppsiktsvekkende ting der, blant annet på skole. Og vi synes det er viktig at man får frem det beste i skolen, og at den blir avpolitisert. Det er nemlig en grunn til at jeg kunne tenke meg å sette barna mine på en annen skole. Det er at den er blitt for politisert. Ja. Så barna mine blir hjernevasket daglig. Ikke bra. Da er det bare ett parti som ikke har hatt ordet her, og da er det partiet De kristne. Vær så god. Nei, vi begynte jo denne debatten med å snakke om den kristne kulturarven, og så åpnet du dette kapitlet her med å snakke om privatskoler på grunn av kristendommens utgang fra den offentlige skolen. Og det er jo derfor vi vil ha kristendomsfaget tilbake igjen i den offentlige skolen, fordi at jo mer multikulturelt vi blir, jo mer segregert vi blir, jo mer må kulturarven gjenspeiles i den offentlige skolen. Så vil vi ha flere privatskoler. Jeg er helt enig med Jon Helgheim at en god privatskole trenger ikke nødvendigvis ha en religiøs formålsparagraf heller. Og så ønsker partiet De kristne et utarbeidet system for hjemmeundervisning. Fordi det er mange steder rundt omkring i vårt grisgrendte land hvor ikke det er mulig å etablere en privatskole. Og det er mange, jeg har vært lærer i 7-8 år, jobbet med mobbesaker. Vi vet at hver eneste høst når barn begynner på skole, også den offentlige, så er det mange barn og foreldre som gruer seg. Fordi mobbing blir altså ikke løst. En voksen person som opplever ubehag på jobben, sykmelder seg og bytter jobb. Men vi har et system hvor barna våre blir tvunget gjennom 7 år på samme skole, og mange blir ødelagt og bruker resten av voksenlivet på å håndtere skolesektoren. Derfor så er vi for at foreldre og barn selv skal få større valgfrihet
over sin hverdag. Og hvis ikke skolen velger ta tak i mobberne, så skal de kunne velge å ha en annen løsning for sitt barn og sin fremtid. Og vi ser i USA på opptak til Harvard og Princeton og Yale og de store eliteuniversitetene, der er det en svært stor andel som kommer fra homeschooling-systemet i USA. Veldig bra, du har alle fått ordet i denne saken, og det kan aldri bli nok, merker vi jo her. Men vi har mange spennende temaer vi ikke har vært innom ennå. Vi skal blant annet snakke om Israel og innvandring og integreringspolitikk når vi er tilbake her. Men nå setter vi over til våre ekspertkommentatorer, Jan og Bjarte. Vær så god. Eller kommentator på det som har blitt sagt i denne debatten. Var det noe nytt her, Bjarte Ystebø? Ja, vi ble jo introdusert som eksperter, og nå er vi jo inne i pausen. Er ikke det sånn det er på fotballkamper? Nei, så mye nytt var det kanskje ikke. Det som mangler her er jo selvfølgelig venstresiden, som står i opposisjon til egentlig de fleste av disse partiene. Sånn at vi får jo ikke de store ideologiske debattene, men det blir viktige nyanser som er veldig viktige for mange deltakere. Så det er en veldig nyttig debatt. Jeg synes både deltakerne og debattleder gjør en veldig god jobb i å holde dette på et saklig nivå og på en måte gå inn i de tingene som der det skiller litt mellom disse partiene. Så kan man ønske av og til selvfølgelig at folk var litt raskere med å komme til saken og sånn, men utover det så vil jeg si at det som jeg merket meg med først, det var at de to outsiderpartiene, PDK og Demokratene, de hadde litt overtenning til å begynne med, så de kom rett ut av startboksen og gikk rett inn i hard ideologisk krigføring, allerede når de skulle presentere seg selv, når de fikk ett minutt av Trine Hansen, mens de andre hadde litt mer sånn profesjonell tilnærming til det hele. Men det er jo litt på grunn av at dette er en av de få arenaene som PDK og Demokratene kan få være med på, så da er de selvfølgelig tent for oppgaven. Så det er det ene. Ellers så var det en rask runde til å begynne med, der alle var enige om en ting, at Norge skal være et kristent land, eller bygge på et kristent kulturgrunnlag. Og det var jo en sånn greie som vi måtte bare hake av på de forskjellige. Og så kom vi over i denne debatten om pengestøtte, der det var to standpunkter som skilte seg ut. Alle de andre partiene var for den type støtte til trossamfunn som vi har i dag, mens Demokratene og PDK ville kutte den støtten helt og fullt, og også Fremskrittspartiet. Så der går det et skille mellom disse partiene, på en måte kall gjerne ytre høyre da, i mangel av et bedre uttrykk. Og så hadde selvfølgelig Høyre et veldig godt argument, men hva med jødedommen? Det var svaret til de som ville skille mellom kristne og muslimer. Så det er jo ikke enkle svar på disse spørsmålene i et demokrati. Det er slitsomt å leve i et demokrati, og det kommer fram i sånne debatter når man går inn i detaljene. Ja. Og så selvfølgelig, det er jo sånn at kanskje denne statsstøtta da for kristne menigheter og sånn, den har jo blitt innskrenka. Altså, vi har jo da som menighet her fått en masse spørsmål om vi driver og diskriminerer, for eksempel. Altså om vi da vil ha homoseksuelle da i lederskap og så videre. Vi må krysse av slike ting. Så det er klart at denne pengestøtta til frie menigheter, den blir jo da innskrenka utifra da dette lovverket. Og det er klart at som en menighet kan ikke vi ha homoseksuelle da i et lederskap. Og da vil vi oppleve da at de sier at vi blir diskriminert. Og da har vi bare valgt bort, hva skal jeg si, å få noe pengestøtte. For vi ser hvor dette går hen. Så vi snakker ikke om da, altså dette med tros, frihet og ytringsfrihet. Det er innskrenka veldig med denne regjeringa. Ja, og det er ikke bare denne regjeringen, men denne tiden vi lever i. Det er et massivt trykk mot kristne. Ja. Og,
Og her går en litt sånn interessant diskusjon mellom KrF og PDK. Der KrF, der PDK angriper fordi at KrF har vært med på alle disse kompromissene. Mm. Og så forsvarer Syversning seg veldig godt. Han forsvarer seg prinsipielt, ja. Og dette er krevende, men det vil være likhet for loven, og så videre, og så videre. Men det som kanskje mangler litt i denne debatten, det er å sette det inn i den tiden vi lever i. Mm. Fordi at disse nye Pride-lovene, de kommer ikke i et vakuum. De kommer i en tidspunkt der kristne kjenner at det blir trangere. Mm. Der de som virkelig utsettes for hatefulle ytringer, det er jo oss som er kristne. Og, absolutt. Og det er på en måte, og det er kanskje noe av det som jeg synes KrF får problemer med å forsvare. Jeg synes Syversen er veldig flink i kveld, forsvarer seg godt. Mm. Men, og for eksempel når han snakker om både flaggloven og konverteringsterapien, så snakker han om at KrF har gjort en forskjell, fordi at de sitter i regjering og kan påvirke disse tingene litt i riktig retning. Når det er et massivt flertall på Stortinget for det, så bidrar de positivt. Der har han troverdighet. Samtidig så er de jo med på kompromisser som er i en sånn type atmosfære som er fientlig mot kristendommen. Mm-hmm. Og jeg tror at historien vil jo dømme oss hardt for de årene, den tiden som vi lever i, hvordan det blir trangere og trangere og trangere for kristne i Norge. Og det er ikke KrF sin feil, det er ikke Høyre sin feil, det er ikke Arbeiderpartiet sin feil. Det er på en måte summen av tidsånden og alle disse her som bøyer av for den, og de er dessverre i flertall. Mm-hmm. Ja, så hva er da konklusjonen om det? Skal vi følge strømmen da, eller hva? Nei, vi som kristne, vi skal jo bare gjøre en ting, og det er å løfte Bibelen høyt. Uansett hvilke omkostninger og hvilke konsekvenser det får. Ja. Så politikerne, de gjør sitt beste, og noen ganger gjør de dumme ting, og noen ganger gjør de geniale ting. Mm. Men vi må, det står om Issakars menn i det gamle testamentet, at de forsto seg på den tiden de levde i, så de visste hva de skulle gjøre. Og sånn er det for oss. Vi må forstå hvilket klima vi lever i, hvilken tid vi lever i. Og da er det bare Bibelen og Gud vi kan flykte til. Og så er det veldig interessant selvfølgelig å følge den politiske debatten. Ja. Men vi har også helt andre ting som overstyrer det. Mm. Ja, det er jo spennende da. Det er klart, dette med abort blir også da selvfølgelig tatt opp. Og det er klart, vi står jo for en konservativ abortlov. Ja da, og her ser det som en tragedie. Ja da, og her synes jo PDK ikke grep muligheten, for så vidt meg bekjent, så ønsker jo de en betydelig innstramming i abortloven. Det sa ikke Erik selv, han snakket om fosterets rett, så han brukte litt samme språk som KrF. Ja. Og det kunne være interessant å grave litt mer i egentlig det, men det som de fleste debattantene er enige om her og inne på, er jo at nå står jo kampen i motsatt ende. Nå står det med sosialistene som ønsker å utvide dagens rett til fri abort. Og her sitter jo Lundteigen på vippen. Mm. Det blir jo ikke noe rødgrønt flertall uten Senterpartiet. Han peker på sin helsepolitiske talskvinne, Kjersti Toppe, og sier hun har full støtte i eget parti. Ja. Vi får se når de skal møte feministene i SV og Arbeiderpartiet rundt forhandlingsbordet. Da tror jeg den abortloven blir utvidet, uansett hva Lundteigen og Kjersti Toppe sier. Mm. Ja, og så hadde vi dette med homoterapi. Det vet jo ingen hva er, egentlig. Det er jo tydelig. Så vi går egentlig forbi den. Men dette med friskoler, her er jo da, har jo Arbeiderpartiet og Senterpartiet og hele den venstre siden sagt at de vil hindre flere skoler, og heller også kutte ned på dette med friskoler. Ja da, dette er et friskolevalg. Mm-hmm. Det er bare veldig, veldig tydelig. Ja. Og det er jo veldig beklagelig, fordi at Arbeiderpartiet og Senterpartiet har jo vært med på et friskoleforlik for ikke mange år siden, mm-hmm. som er utgangspunktet for den friskoleloven vi har i dag. Og det betyr at både under Stoltenberg-regjeringen og under Solberg-regjeringen har det blitt godkjent friskoler under den loven. Mest under Solberg-regjeringen. Det har vært veldig mange nye skoler under Solberg-regjeringen, men likevel, det har vært en forståelse for at det skal være et kompromiss. Det skal være en liten ventil i samfunnet vårt, som heter friskolen, både for de som tror og mener noe annet enn flertallet, men også sånn at folk har et sted å flykte til, hvis den offentlige skolen ikke leverer, og det skjer dessverre. Og det står virkelig på prøve denne gangen, og det er veldig beklagelig. Det er Arbeiderpartiet som har forlatt det forliket, og det må forstås inn i det som vi akkurat snakket om, den tiden vi lever i, fientligheten mot kristendommen, og de vil tette igjen den lille ventilen vi har
med friskolene. Derfor er i hvert fall jeg veldig opptatt av at Erna Solberg må bli sittende for å gi friskolene 4 nye år med arbeidsro. Og forhåpentligvis så skjer det et lite mirakel. Nå kommer det jo en god måling i kveld fra TV 2, som gir KrF på ny en måling over sperregrensen. Det er helt avgjørende for at Erna Solberg skal fortsette, og at ikke Støre skal bli statsminister. Ja. Så dette kan faktisk gå bra. Så denne uthengingen av Ropstad i dag, den virker egentlig mot sin hensikt? Ja, det kan godt være. Det blir god reklame, egentlig, ja, altså, for KrF. Det er litt vanskelig å lese ut av en enkeltmåling, men det har i hvert fall ikke straffet seg, det som har skjedd. Og akkurat den saken rundt Ropstad, den er så komplisert at jeg tror det er vanskelig for folk å bli så veldig forarget, fordi at dette er litt så vanskelig juridisk. Det er det ene. Ja. Og det andre er at det er jo veldig påfallende at dette kommer en uke før valgdagen, og da skjønner vi folk at her er det noen med onde hensikter som har spart denne drittpakken til uken før valget for å ramme KrF, og det vil ikke velgerne belønne. Så jeg håper jo ikke det der slår negativt ut for KrF sin oppslutning. Denne må jo bare Ropstad finne ut av sammen med Stortingets sekretariat og følge de reglene som gjelder. Hvis vi går til akkurat dette her da, altså det bibelske tallet da, de 144.000 utvalgte. Og da må jeg stille deg et spørsmål. Og det er jo da, hvor mange stemmer får disse partiene som er ute av Stortinget i dag? Altså de små partiene. Hvor mange stemmer tar dem? Ja, da må jeg regne veldig fort her. Hvis vi sier at PDK fikk 3 promille av stemmene sist, altså 0,3, og da fikk de knapt 10 000 stemmer, så kan vi gange det med 10,5, sånn at det skulle bli, med 15, unnskyld, så skulle det bli rundt 4,5%, og det er de beste målingene. Da er andre blokken på 4,5% til sammen. Da snakker vi jo om rundt 150 000 stemmer som fordeler seg, eller knapt det, mellom 100 og 150 000 som fordeler seg på de partiene som ikke kommer inn på Stortinget. Veldig mye godt å si om Erik Selle og partiet hans og Uglan Jakobsen og disse her, demokraterne og alle disse her. De kommer ikke på Stortinget ved dette stortingsvalget. Vi står jo her nå og diskuterer om målinger, sant? Det er det vi legger til grunn. Og hvis vi skal legge den samme målestokken til grunn for de, så har de ingen muligheter denne gangen. Og da er det klart, hvis det er noen som er opptatt av regjeringsspørsmålet, så må jo de tenke på det også når de skal stemme. Og da kan det være at de 144.000 befinner seg i den gruppen med folk som vurderer å stemme andre, som faktisk kan redde Erna denne gangen. Ja. Fordi at det er jo på borgerlig side det nå er en sånn oppsplitting. På venstresiden så ser det ut som de er klare å hjelpe hverandre over sperregrensen, som har vært tilfelle på høyresiden sist. Så nå er det liksom, nå blir oppsplittingen på høyresiden kanskje det som feller Erna Solberg. Ja, så hva med partiet Venstre da? De er jo ikke med her i kveld, men hva med dem? Har de mulighet til å nå over sperregrensa nå? Ja, de har ligget bedre an enn KrF de siste ukene. Og de har det av og til med å få det til i valgkampen. Jeg satt i et selskapsstyre av alle ting sammen med flere høyre folk i Bergen, i et aksjeselskap. Og de hadde en ting til felles, alle de høyre folkene, og det var at de stemte Venstre. Okay. Så det sier litt om, liksom, det er en sånn dugnad i Høyre for å hjelpe Venstre hvert valg, og det tror jeg slår til denne gangen også. Og kanskje til og med KrF. Nettopp. Ja, Bjarte, da skal vi ta neste bolk her, som skal handle om Israel, innvandrings- og integreringspolitikk, bistand, nødhjelp, og rusomsorg og en del andre ting. Så det blir spennende å høre. Følg med. Da er vi tilbake her, og vi er klare for en ny dyst. Og nå skal det først handle om Israel. Og det er jo et tema som er veldig viktig for mange kristne velgere, og ofte er det avgjørende også for hva slags parti man velger å gi sin stemme til. Og nå tenkte jeg å begynne å nevne ambassadeflytting, for FRP fremmer i vår forslag om å flytte ambassaden fra Tel Aviv til Jerusalem, sånn som andre land har gjort, og USA har gått i bresjen for å gjøre. Men
FRP var de eneste som støttet sitt eget forslag. Og da kan vi jo begynne med FRP, Jon Engen Helgheim. Hvorfor synes dere det var viktig å fremme forslag om å flytte ambassaden nå? Jo, det fordi vi anerkjenner helt og fullt Israels rett ikke bare til å eksistere, men også Jerusalem som hovedstad. Og vi står last og brast ved Israel og har gjort det veldig lenge, også langt etter at de andre borgerlige partiene også har skalet av. Og det er faktisk sånn at det finnes mange dype, store konflikter rundt i verden å engasjere seg i. Altså, vi har et naboland bare som fengsler opposisjonelle. De annekterer og okkuperer naboland. Så hvis det hadde vært snakk om et ekte engasjement for menneskerettigheter og gangsterregimer som plager innbyggerne sine og andres, så ville jo ikke Israel-konflikten nådd spesielt høyt opp. Men i Norge så skaper den enorme demonstrasjoner og et enormt engasjement som nesten utelukkende er negativt mot Israel. Det spres løgner over en lav sko. Pressedekningen er under enhver kritikk. Vi har en kirke som har slått fullstendig feil i det spørsmålet. Og jeg er bekymret for hvordan det kommer til å gå med den utviklingen vi har sett, hvor fordømmelsen av Israel og den urettferdigheten og de løgnene får styre så mye. Jeg har aldri sett så hissige demonstrasjoner i Oslo som da det handler om Israel. Sinte unge mennesker som går til fysisk angrep på politi og på eldre mennesker. Jeg har sett grusomme ting når jeg var på en demonstrasjon i Oslo. Dette her er urovekkende å si, og jeg må bare avslutte med det. Jeg har ingen spesielle religiøse grunner til å støtte Israel. Jeg er ikke spesielt religiøs av meg, men jeg bare vet at det er rett og rimelig å stå på Israels side mot uretten som massivt skyller over Israel. Mm. Da tenker jeg at Hans Olav Syversen fra KrF kan få svare for hvorfor dere ikke ville støtte å flytte ambassaden fra Tel Aviv til Jerusalem. Dere har jo det i programmet. Ja, det har vi. Og det står også at det vil vi støtte når tiden er inne for det. Og vi mener at det skjer når det kan bidra til fred og forsoning. Så derfor kunne vi ikke støtte akkurat det forslaget fra Helgheim. Men vårt engasjement for Israel, det tror jeg ingen kan bestride. Jeg har selv ledet Israels venner på Stortinget senest nå i revidert budsjett, og det tror jeg vi må bruke litt mer tid på. Vi må også få frem de positive sidene ved samarbeidet mellom Norge og Israel. Nå skal vi få en som jobber med næringsliv, ambassaden i Israel. Men det må vi komme litt tilbake til. Nå er ambassaden... Ja, jeg har svart, og prinsipielt kan vi flytte, men når tiden er inne. Ok. Erik Salla, han sier at tiden er ikke inne for å flytte ambassaden. Vil det bli krig i Midtøsten om vi flytter den norske ambassaden fra Tel Aviv til Jerusalem? Nei, det vil bli fred. All historie tilsier at når Israel er sterk, så blir det fred. Og når Israel er svak, så blir det krig. Og Israel er en suveren nasjon, og har selv rett til å velge sin hovedstad. Og den er Jerusalem, og noe mer er det ikke å tenke på. Da vil jeg gi ordet til Høyre. Vil dere flytte ambassaden fra Tel Aviv til Jerusalem? Ja, da må man ha funnet en løsning, og tiden må være moden. Og så er det jo en halvsannhet at Trump har flyttet ambassaden, fordi at 50% av den er jo fortsatt i Tel Aviv. Så de har jo også et engasjement der, selv om de også har flyttet til Jerusalem. Men jeg mener at man må finne en løsning. Den konflikten som er nå, den hjelper ingen. Nå ser vi jo at Saudi-Arabia begynner å se at vi får komme tilbake til dette med attraktiviteten i næringsutvikling, for da kommer det til å skje noe. Så jeg tror at dette, når man får løst konflikten, så vil vi diskutere det, men vi gjør det ikke nå. Men vi har noen punkter i programmet om Israel, vi kan komme tilbake til det da. Ok, så tiden er ikke moden, sier Høyre. Hva mener demokraterne om ambassadeflytting?
Vi har programfestet full støtte til, til Israel, og vi mener det er helt riktig, en god symbolhandling også, å flytte ambassaden til Jerusalem. Israel er det eneste demokratiet og eneste virkelig siviliserte samfunnet i regionen. Og jeg er helt enig med Erik Selle i PDK der, at det er Israel som står for fred. Det er de som er tilregnelige og som er siviliserte. Og jeg synes det er merkelig at dette Israel-hatet får blomstre som det gjør i Norge. Det kan ha noe å gjøre med de sedvanlige mediene som setter agendaen og som også bestemmer hva folk skal mene i Norge. Vi ser hvordan blant annet NRK dekker Midtøsten. Det er ikke bra i det hele tatt. Takk. Senterpartiet stemte heller ikke for å flytte ambassaden. Hvorfor er det så farlig å flytte ambassaden til det som Israel selv mener er landets egen hovedstad? Ja, vi har heller ingen planer om å flytte det fremover. Altså, Jerusalem er en delt by mellom Israel og de palestinske selvstyremyndighetene. Og det ønsker vi da å respektere ved å ikke foreta noen endring på det punktet. Ok. Erik Selle? Nei, det er to feil her, og det virker som regjeringspartiene har bestemt seg for å på en måte trivialisere faktum at USA har flyttet sin ambassade. Hvor mye som gjøres i Tel Aviv og hvor mye som gjøres i Jerusalem er helt irrelevant. Poenget her er at dette er en beslutning som er tatt i kongressen i USA, som president Trump gjennomførte. Den amerikanske ambassaden ligger i Jerusalem, og for alle andre land, muligens av den norske regjering, så har de skjønt betydningen av det. Og det er ikke slik som Senterpartiet sier, at Jerusalem er en delt by mellom Israel og den palestinske selvstyremyndigheten. Det er akkurat det som er poenget. Det er den ikke. Og vi har vel hatt nok av et delt Berlin. Så vi går ikke den veien. Jerusalem er Israels hovedstad, og det er begynnelsen til fred å anerkjenne det, sånn at terrorister og deres venner ikke får fortsette å opprettholde en målsetning om å lage mer terror i Jerusalem og ta Jerusalem fra Israel. Det er et helt grunnleggende prinsipp for å få en fredsløsning. Ja, det var jo mange som advarte mot at det skulle bli krig i Midtøsten når USA flyttet ambassaden. Og tvert imot så har vi jo sett normaliseringsavtaler og stadig økende grad av fredelige forbindelser mellom Israel og de arabiske naboene. Vil ikke det bare fortsette da? Vi har jo egentlig bevist at det ikke var farlig å flytte ambassaden, Hans Olav Syversen. Ja, altså jeg er helt enig i at Jerusalem er Israels hovedstad, så jeg mener på sikt håper jeg det blir en flytting hvis det er formålstjenlig også for det store bildet. Men jeg er enig i det som du sier, at det man trodde skulle bli en sånn deadlock med USAs holdning, ikke akkurat på ambassadespørsmålet, men på andre ting, nemlig initiativ som ble tatt overfor en del land, har jo vist at man har fått en normaliseringsprosess mellom Israel og flere arabiske land, og det må vi virkelig se positivt på. Jeg tror det er en misforståelse også i det norske samfunnet, og ikke minst i en del medier, som tror at hele Midtøsten-komplekset, hvis du liksom får løst bare Israel-Palestina-spørsmål, så er liksom hele Midtøsten, da har vi ordnet opp. Det er jo ikke tilfelle, for det er så store motsetninger mellom ulike arabiske land, at det er et premiss som rett og slett ikke holder. Så nå får vi se, nå er det jo en ny regjering i Israel, det er jo veldig spennende å se hvilke initiativ som tas. Men fra norsk side så har vi jo sett hvordan vi har utvidet samarbeidet med Israel. Før du avbrutt, prøvde jeg da å si om at vi nå utvider samarbeidet på næringsliv. Og sammen med Fremskrittspartiet så fikk vi revidert sørget for 3 millioner til Dødehavsstiftelsen, altså helsereiser til Dødehavet, som norske borgere kan nyte godt av. Og det er det jeg mener med den innsnevrede norske debatten om Israel. Man liksom stirrer seg blind på konflikten, og så ser man ikke hvilket utrolig dynamisk samfunn Israel er, og de som vil se på næringsutvikling, gründerskap, de bør ta en titt på Israel. Geir Ugland Jakobsen har bedt om ordet.
Ja, det klima som er i Norge når det gjelder Israel er jo helt uforståelig. Vi har en sterk følelse at Norge har satset på feil hest i Palestina-Israel-konflikten. At vi er bundet opp til en slags forpliktelse overfor det terrorveldet i Palestina. Og dermed så går det helt i lås. Ingen har fått til så mye på så kort tid for freden i Midtøsten som Donald Trump, faktisk. Det fikk ingen anerkjennelse i norske medier eller av norske politikere. Annet enn kanskje Christian Tybring-Gjedde. Og det synes vi er påfallende, at Norge er så forutinntatt og så lite objektiv i den konflikten, at ikke de ser hvem som tar feil og hvem som har rett der. Det er helt ufattelig. Og man er, det Trump gjorde var rett og slett å ta grep som ble utenkelige for diverse vestlige meglere som har prøvd å ta mål av seg til å megle i denne konflikten. Og de har mislykkes alle sammen. Trump går rett inn. Ny vinkling, fred. Ja. Forenede arabiske emirater, samme. Nå tror jeg vi har egentlig forlatt det ambassadespørsmålet, og det er jo greit. Jeg har lyst til å spørre dere, er det greit at norske fylkesting og kommunestyrer vedtar boykott av Israel, Erik Selle? Selvfølgelig ikke. Norsk utenrikspolitikk skal ledes fra storting og regjering, og ikke fra norske kommunestyrer. Det er det enkle svaret på det. Ja. Og FAP, Jon Engen Helge. Vi fremmet også et forslag i Stortinget som dessverre også ble nedstemt, som ville klargjøre at nedre forvaltningsledd, altså kommuner og fylkeskommuner, skal ikke ha muligheten til å drive utenrikspolitikk på den måten. Og det er helt uhørt at de holder på sånn, for hvis man skulle ha gått til grep for å boykotte noen på grunn av at man mener noen bryter menneskerettighetene, eller hva de måtte mene, så er det en lang rekke de burde tatt først. Men det er alltid Israel et sted langt, langt borte som respekterer menneskerettigheter, som har demokrati, som prøver å ivareta så mange sider som overhovedet mulig, og har blitt angrepet av alle sine naboer gjennom 70 år. Det setter ting litt i perspektiv. Og det er rett og slett underlig å se hvordan norske politikere i Viken fylkeskommune, der vi er nå, har bestemt seg for at det er Israel som skal tas, og ikke alle andre som åpenbart bevisst bryter menneskerettigheter og prøver å angripe sivile mål. Hva mener KrF om den saken? Ja, er det greit at Viken boykotter Israel? Ja, det er helt utrolig at man går inn på sånne vedtak, og enda mer utrolig er det å lese så ensidige, og for så vidt ikke bare ensidige, men helt fundamentalt gale forutsetninger for vedtaket. Så, og vi, da vi satt i Stortinget og ikke i regjering, så fikk vi jo klargjort med både utenriksminister når det gjaldt hvordan man kunne vedta sånt, og hvilken virkning det hadde, så det har jo ingen virkning for Norge som stat. Men også går det jo på universitet som prøver å ville boykotte samarbeid med israelske institusjoner, at man skal boykotte forskere. Så dette er jo over en lav sko, og dette er altså de samme partiene som snakker om dialog, som her viser boykottkortet, og jeg må si også lager en veldig trist debattkultur rundt et mye viktigere spørsmål enn det de later som. Høyre, hva mener dere om dette? Nei, denne boykotten er jo rett og slett symbolpolitikk. Det har jo ikke noe praktisk betydning, ingenting for seg. Nå var det sånn, så vidt jeg husker, at SVs Kristin Halvorsen ønsket jo også og fikk vel boykott av appelsiner fra Israel. Jeg vet ikke hva det førte til, men igjen så vil jo Senterpartiet være tungen på vektskålen der da. Nå har jo Senterpartiet blitt med, de er jo en del av grunnlaget for Viken og er med på denne boykotten. Prinsipielt så tenker jeg boykott, det er et veldig sterkt virkemiddel, og jeg mener at det skal man være utrolig, utrolig varsom med. Det har man gjort under apartheid. Selv det var også omdiskutert, men Høyre vil aldri være med på noe sånt. Vi synes ikke det har noe for seg, og det er symbolpolitikk, og jeg er jo enig at hvis man skulle begynne med den boykottlinjen, så var det egentlig veldig mye vi ikke kunne kjøpe inn av varer i Norge. Mm. Det hadde blitt ganske stusselig etter hvert, så ja, vi er ikke med på det. Senterpartiet, er dere med på å boykotte Israel i kommuner og fylkesting? Det er ikke noe del av Senterpartiets program, det her.
Men det vi opplever i det norske samfunnet i dag er jo at det i stadig flere og flere situasjoner så blir det snakk om boykott. Vi har fra utenriksministeren veldig sterke uttalelser i forhold til boykott av ulike østeuropeiske land, Russland ikke minst. Jeg synes vi skal være mer forsiktige med det. Jeg synes ikke noe om det der. Det har ikke vært noen diskusjon i Buskerud Senterpartiet eller i Senterpartiets stortingsgruppe om hva som skjedde i Viken på det området der sånn. Når det er sagt, så er det jo da en sånn tragisk konflikt, og jeg skjønner jo veldig godt de som holder fast ved den sterke og klare støtten til Israel, når da vi har så sterke palestinske organisasjoner som ønsker å utslette staten Israel, og med de konsekvenser som det har. Samtidig så forstår jeg også de som da synes at den israelske statsmakten er ganske uproporsjonal i mye av de virkemidlene den bruker overfor de palestinske organisasjonene, så det er jo så tragisk til de grader alt som utvikler seg. Så vi har ikke noe godt svar på, som alle andre, hvordan den skal komme ut av den krigslignende situasjonen som de står i. Men i det hele tatt, det her med boykott, Det synes jeg har blitt nærmest en farsott. Og ikke minst da, det som er langt viktigere for Norge, nemlig boykotten av Russland i ulike sammenhenger. Og det synes jeg Syversen kan forklare litt om. Jeg tror ikke vi kan gå og begynne på et nytt tema. Nei, det vil jeg gjerne forklare om, men det blir kanskje etter sending. Vi kan ikke titte det akkurat nå. Demokraterne har ikke hatt ordet når det gjelder akkurat det her. Ja, nei, vi mener at Israel er sin fulle rett til å forsvare seg. Det blir litt sånn, til det Lundetegn sa nå, at hvis man sparker en proffbokser lenge nok på leggen, så blir man slått ned. Sånn er det bare. Og man kan ikke forvente at Israel skal bruke all verdens konduitt og forsiktighet for å ta igjen etter kanskje hundrevis av raketter som er sendt på mål for inn i Israel. Mm. Vi må straks forlate dette temaet, så det var veldig kort. Jeg ser at dere står her og tripper. Jon Engen Helgheim. Ja, jeg må si at jeg reagerer på utsagn om proporsjonalitet i en forsvarskamp mot terror. For det er aldri et tema andre steder. Hvis jeg er uenig med min nabo om hvor grensa går, og sitter og skyter med et dårlig luftgevær inn veggen til naboen, så vil det komme en stor styrke med topptrente politifolk, med automatvåpen og panser av biler. Og hvis ikke jeg umiddelbart stopper å skyte, så vil jeg sannsynligvis bli skutt. Det er det som er den vanlige måten å svare på terror eller sånne trusler på. Og hvis det skal være proporsjonalitet i måten man forsvarer seg mot terrorister, så kritiserer man faktisk de som forsvarer seg for at de ikke nok døde. Og det er helt hårreisende å ha sånne holdninger til et land som forsvarer seg gang på gang mot angrep. At man skal ha like mange døde, eller forsvare seg litt dårligere, sånn at man har cirka like mange døde på begge sider. Det er helt uhørt å tenke i de baner, men det har faktisk etablert seg som politikk i Norge i alt for mange kretser, og det tar jeg sterk avstand fra. Erik Selle, partiet i Kristian. Det minner meg jo litt kanskje om Arbeiderpartiet, som ikke kommer hit fordi mener at Visjon Norge er kontroversiell, fordi de liker ikke det som blir sagt her for 10 år siden. Altså det er litt definisjonsmakten her. Sannheten er at Israel har en militær kapasitet til å legge Gaza flatt. Det gjør de ikke. Egypt kjørte giftgass ned i Hamas-tunneller for å bli kvitt Hamas inn i Egypt, og jeg har ikke sett en eneste resolusjon i FN. Sånn at Netanyahu sa at Israel har blitt jøden blant nasjonene. Det han mente med det er at Israel som nasjon behandles som jødene ble individuelt i Tyskland før og under nazistene. Og det synes jeg denne regjeringen skal ta meget alvorlig, at de sitter og stemmer for resolusjoner i FN, akkurat som Arbeiderpartiet ville gjort, som er anti-israelske, uproporsjonale og til dels antisemittiske. Mm. Da er det et nytt tema her, og jeg håper vi rekker over mange av disse temaene vi har på listen, men nå skal vi i hvert fall snakke om innvandring og integrering. For det er jo sånn at det er jo
uendelig med katastrofer, og vi ser hva som skjer i Afghanistan, og vi får så lyst til å hjelpe, og den kristne nestekjærligheten banker i hjertet. Og da er spørsmålet, hvor mange kan vi ta inn? FAP regner på talene, og KrF har et bankende hjerte. Så jeg kan begynne med Hans Olav Syversen. Begynne med det bankende hjertet. Ja. Men jeg har lyst til å eksemplifisere dette. Man vil gjerne sette tall, men vi kan ikke styre katastrofer i verden. Hvis vi har folk som blir forfulgt for sin tro, og dermed risikerer livet, skal vi sitte her og si at vi hadde satt et tall, vi. Så sorry, du får bli der du er og risikere døden. Vi har et regelverk som baserer seg på internasjonale konvensjoner, at den som blir forfulgt og risikerer livet, den har rett til opphold, og det må vi faktisk holde fast ved. Så kan vi diskutere andre sider ved innvandringspolitikken, og nå er jo situasjonen den at vi har veldig få som kommer til Norge. Det er jo mange, mange år siden vi har hatt så få, men vi må ha det prinsippet på plass, etter min mening da, at den som forfølges og frykter for sitt liv, og med god grunn gjør det, har faktisk rett til å få en frihavn, enten det er et Norge eller et annet land. Og det står ikke i motsetning til å hjelpe dem der det er. Dette er faktisk et både og. Det er noe av grunnkjernen, etter min mening, i et samfunn som tar menneskerettighetene på alvor. Så altså ingen tak på antall innvandrere, er det vi hører? Ja, men dette er igjen, vi må være presise i ordbruken. Innvandring, ja, det har vi tak på. For det er snakk om arbeidsinnvandring, eller ja, flyktninger. Det kan man ikke sette et tak på. Altså det er jo, for å ta det siste her, det er stikk motsatt av det de sier her. På arbeidsinnvandring har vi ingen tak, på familieinnvandring har vi ingen tak, og det går ikke an å sette noe tak. Det eneste stedet vi har et tak, det er på flyktrelatert innvandring. Så det er stikk motsatt av det som blir sagt. Nei, unnskyld, dette er ikke riktig, og det jo, vet du. Jo, dette er så riktig. Det er på kvoteflyktninger, du snakker om et tak, men ja. Mener du, unnskyld meg, at den som kommer til Norge og søker asyl, nei, men nei. Det er på flyktrelatert innvandring er det eneste stedet vi har et tak, og det er på kvoteflyktninger, helt riktig det. Men ikke på asylsøkere, men der kommer det veldig få. Vi må være presise her. Da. Ja, og så sa dere at man hadde tak på arbeidsinnvandring, det har vi ikke. Man har ikke tak på familieinnvandring. Da snakker vi om EØS-land. Ja, men det er ikke tak på antall der. Nei, men det er fordi bare sånn vi har en EØS-avtale. Ja. Men kommer du fra Malaysia, kan du ikke komme hit bare og si jeg vil komme til Norge. Ja, men du har ikke tak på antall. Men det er en avsporing. Ok, men hvor mange kvoteflyktninger da mener FAP at vi skal ta inn? Vi mener at vi bør ta inn null kvoteflyktninger, fordi å ta kvoteflyktninger til Norge er den aller, aller dårligste måten vi kan hjelpe mennesker på. Vi er verdens dyreste land å bo i. Det vil si at vi er verdens dyreste land å hjelpe mennesker i. Så hvis vi vil at vår sum penger som skal brukes til å hjelpe mennesker skal strekke til så få som mulig, ja, da bør vi sette dem i Norge. Men hvis vi derimot vil at våre penger til å hjelpe mennesker skal strekke til så mange som mulig, så får vi hjelpe 1 million afghanere som nå er i Pakistan i den ytterste nød, for samme sum som de 3000 som bosettes i Norge. Det er helt ekstreme forskjeller. Man blir populær i Norge hvis man sier at man skal bare ta inn så mange som mulig, men det hjelper ingen av de som lider mest i verden at en politiker i Norge fra KrF eller Arbeiderpartiet eller hvem det skulle være, blir veldig populær. Det er egentlig ganske umoralsk det vi driver med i dag. Det ene er kvoteflyktning som er veldig, veldig dyrt, og vi burde ha hjelpet i nærområdene. Det går ikke an å bruke pengene to ganger. Det går ikke an å bruke de pengene i nærområdene etter at vi har brukt dem opp i Norge. Og på asylinnvandring er det dessverre enda verre. Der legger vi opp til dødsreiser hver eneste dag. 20 000 mennesker har druknet i Middelhavet i forsøket på å nå Europa siden 2014. Dette kunne vi enkelt ha stoppet ved å endre praksisen og gjøre det umulig å få opphold i Europa eller i Norge ved å komme med båt over, som så mange dør i forsøket av. Da kunne vi gjort sånn som nå Danmark gjør, England eller Storbritannia begynner å se på, at vi organiserer hjelp i nærområdene på en måte som virkelig monner og gjør det helt uinteressant å sette livet på spill for å komme til Europa. Ja, Høyre. Ja, Høyre mener at vi har en forpliktelse. Vi lever i et land med fred. Vi lever i et land med god økonomi. Vi lever egentlig på kaken
i verden. Det å ta imot 3000 flyktninger som vi har forpliktet oss til. Nå kommer det jo ikke så mange, men fra leirene. Vi har jo alle sett bilder fra leirene. Mødre med barn, familier som strever, som ikke har noen ting å komme tilbake til. Ja, det er fint å hjelpe i nærområdet, men det er jo ikke noe infrastruktur eller noen organisasjon som gjør at vi kan hjelpe i mange nærområder. Det er null der. Sånn at, og noen nærområder, det er det samme som å si når Sverige tok imot flyktningene og var krig i Norge. Nei, dere får gå tilbake, for vi skal hjelpe dere i nærområdet. Det, ikke sant? Det er steder som det er sånn, hvor folk rett og slett blir forfulgt, enten fordi de er kristne, eller fordi de har en politisk overbevisning som styresmaktene ikke vil ha. Hvis de kommer til Norge og søker asyl, så mener jeg at vi skal behandle den søknaden. Vi skal hjelpe i nærområdene, og vi trenger internasjonale avtaler med EU, og FN må inn der for å hjelpe alle de millioner av flyktninger som sitter i leire. Men det å ta imot en liten andel i et av verdens rikeste land, det tenker jeg, da snakker vi ikke om nestekjærlighet. Da blir liksom egoismen, synes jeg, styrende. Så det for meg og for Høyre, så ønsker vi en streng innvandring, altså streng asylpolitikk, men å ta imot kvoteflyktninger, det forplikter vi oss til via FN, og de skal integreres i samfunnet, det skal vi snakke om etterpå. De skal bidra, og vi skal hjelpe dem inn i samfunnet sånn at de kan skape sin egen fremtid. Mm. Men har ikke Høyre et poeng her, demokraterne? Dere har jo... helt på seg markedsført dere som et veldig sånn strengt parti når det gjelder innvandring. Men har ikke vi plikt til å hjelpe et sånt rikt land som Norge? Høyre baserer sin innvandringspolitikk på myter. Vi har aldri sett en streng innvandringspolitikk med Høyre. Og jeg mener at flyktningepolitikken og innvandringspolitikken i Norge er hodeløs. Man er så opptatt av minoriteter. Det er vi som er minoriteten, globalt sett. Det er 1,8 milliarder muslimer i verden. Frontex, det europeiske grensepolitiet, har ført statistikk på hvor mange som faktisk kvalifiserer under flyktningkonvensjonen som kommer over Middelhavet. Det er 2,7%. Så kom ikke å snakke om forfulgte mennesker. Dette er velferdsimmigranter. Det er mulig de ikke har noe å vende tilbake til, for de hadde aldri noe. Men de søker velferd. De er ikke politisk forfulgt. Og dette må snart norske politikere skjønne. Det er et enkelt regnestykke hvor dette bærer. Vi får ikke kristne flyktninger. Er det noen som vet hvor mange kristne flyktninger vi har fått? Det er ikke mange. Vi får muslimer. Og det skal vi ikke ha, for de er ikke integrerbare. Rett og slett. Altså. Derfor så vil vi si nei til muslimske flyktninger. Du synes ikke at du skjærer alle over? Nei, jeg gjør faktisk ikke det. Nei. For da vi har med en ideologi å gjøre her, så når den når en kritisk masse, ja, overtar samfunnet. Det vet vi. Så... er det en ting til. Prioriteringen er helt spinnvill. Statistisk sentralbyrå har beregnet kostnaden, livsløpskostnaden for en gjennomsnittlig kvoteflyktning til 20 millioner kroner per hode. Det har jeg snakket med din kollega om, blant annet i Politisk kvarter på NRK. Han hadde ingen argumenter for å ta dem inn. Han skjønte ikke det økonomiske regnestykket i det hele tatt. Men et norsk liv i norsk helsevesen er verdt ca. 2,5 millioner. Hvis noen av oss får en alvorlig sykdom og trenger en operasjon eller behandling i utlandet, og vi ikke har råd til det selv, og staten synes ikke at det er verdt å bruke penger på, for det koster litt for mye, så går grensen omtrent på 2,5 millioner kroner for å redde et liv. Men vi betaler gladelig 20 millioner per hode for kvoteflyktninger, og så kommer familiegjenforening i tillegg. Jeg vil bare si, norsk innvandringspolitikk er fullstendig ut av styring. Og det er ikke mange tiår nå før nordmenn er i mindretall i Norge. Det er faktisk et problem. Det er ikke som Erna sier at alle har rett til Norge. Hun sitter og sier i et internasjonalt forum at nordmenn har ikke mer rett til Norge enn andre. Det er helt uhyrlig. Jeg fikk ikke sove den natten. Det er så ut av styring. Og det må man sette ned foten på. Så derfor vil demokraterne ta Norge ut av flyktningekonvensjoner og asylinstitutter. Og vi vil også ta et skritt tilbake når det gjelder FN og EU. Og vi vil si opp Schengen på grunn av dette. Vi er nødt til å skalke lukene, for EU vil alltid lekke. Det vil alltid være et land med dårlig grensekontroll eller en liberal innvandringspolitikk som gjør at EU lekker. Og sakte men sikkert fylles Europa opp. Og nå er det på tide at Norge tar kontroll over egne grenser. Senterpartiet, hva mener dere om dette? Støtter du din motpart, Geir Rugland Jakobsen, her? Nei, det skal være sikkert at jeg ikke gjør.
Det kan jeg virkelig forsikre folk, altså. For jeg har jo sjelden hørt det så tydelig at noen er... har den holdningen at muslimer er ikke integrerbare. Som om at noen religioner er sånn at de menneskene som kommer til Norge med de religionene er ikke integrerbare. De kan ikke da leve et godt liv og et samspillende liv med resten av befolkningen i Norge. Det er så fjernt ifra Senterpartiets grunnverdier at jeg kan ikke få sagt det. Altså, vi har et asylinstitutt som er et institutt som står veldig sterkt i det norske samfunnet. Det er sagt her ulike eksempler på det, og det skal vi virkelig verne om. Så de som kommer til Norges grense, de skal jo få behandlet sin søknad om asyl når den er flyktninger. Vi har våre regler om hvilke prinsipper en skal gjennomføre det etter. Og vi i Senterpartiet er jo da for at den også skal ha da kvoteflyktninger. Vi er for et nøkternt tal på det, for vi er veldig opptatt av integrering, og det viktigste integreringen det er jo å lære den norske kulturen, lære det norske språket, lære den norske arbeidsmoralen, og da er vi inne på arbeidslivet. Det som utvikler seg nå, det er en meget farlig utvikling, fordi at arbeidslivet er utenfor nå Stortingets kontroll. Arbeidsmarkedet er utenfor Stortingets kontroll, for vi har en ukontrollert arbeidsinnvandring fra EØS-land utenfor Norden, og det fører til at en rekke mennesker får så til de grader trøbbel med å få seg arbeid. Ikke minst gjelder det de som bare har delvis arbeidsevne, eller de som er en svak tilknytning til arbeidsmarkedet. Jeg har sittet i 10 år i Arbeids- og sosialkomiteen, ser hvordan utgiftene over Arbeids- og sosialdepartementet går rett til værs. Det er altså sånn en utvikling som er så dramatisk negativ. Så Senterpartiet står jo for kontrollert arbeidsinnvandring fra land utenfor Norden, og vi må sikre at arbeidsmarkedet er sånn at etterspørselen etter arbeidsfolk er litt større enn tilbudet. Bare derigjennom kan vi få alle som har en arbeidsevne i arbeid. Og det skal jeg si deg, jeg startet med Hans Lisen Hauge på Fredfoss, som det heter nå, det som før heter Eiker Papirmølle. Så var haugianerne så opptatt av at alle skulle sitte ved samme bord, og alle skulle yte med sin arbeidsevne, og det var en rekke vannføre mennesker der sånn, og det er en tradisjon som jeg virkelig tar med meg i Senterpartiet, og som står sterkt i Senterpartiet i dag, men da må vi ha kontrollert arbeidsinnvandring fra land utenfor Norden. I dagens system fører til så mange tapere, så mange økte kostnader, okay. Sånn kan vi ikke ha det. Nå har du snakket mye om arbeidsinnvandring, men nå har det et parti som ikke har vært inne her i hele tatt. Hva slags flykting og innvandringspolitikk ønsker dere, Erik Selle, fra Partiet Kristne? Jo, takk skal du ha. Kongen sa at alle kan jo ikke komme til Norge. Og det har han helt rett i. Jeg satt og kjørte her i valgkampen, og så var det nyhetene på P4, så sa de at 36% av alle i Oslo er utenlandsfødte. Jeg har ikke sjekket det, men jeg holder på å kjøre av veien og prøve å finne ut hva de egentlig mener. Naiviteten som Senterpartiet legger for dagen er ganske forbløffende. For det er forskjell på kulturer. Det er forskjell på den ballast man har med seg i tenkning. Vi husker tilbake i karikaturstriden, hvor norske ambassaden ble angrepet og satt i brann i Damaskus. Det er klart at man endrer ikke sinnelag bare fordi man reiser med fly et par timer. Og det er heller ikke riktig at man har tak på integrering, som KrF prøver å gi inntrykk av. Blant annet gjennom ekteskap, det man kan kalle henteekteskap, eller at man gifter seg med folk fra der hvor de kom fra og bringer de til Norge. Masse eksempler på dette, og jeg har faktisk ganske tett kontakt med innvandrermiljøer i Oslo og Viken, og mange av de sier at dere er naive i Norge. De ønsker at vi skal føre en streng innvandringspolitikk, fordi de ønsker å leve i den kulturen og de verdiene de kom til, og ikke at det blir endret, som flere iranere som har flyktet fra presteregimet har sagt, at nå ser de tendensen i innvandrertette områder i norske byer av den ideologien de flyttet fra. Det må norske politikere ta på alvor.
Derfor så vil vi ha en innvandringsstopp, og vi må få en ordentlig evaluering, en integreringsevaluering. Og så er jeg helt enig at man må skille mellom innvandring og flyktninger, for det er to helt forskjellige ting. Innvandringen skal egentlig være etter det norske behovet i forhold til arbeidsetterspørsmål og sånne ting. Og så må man vurdere da hvor lite, vi er et lite land med noen få millioner nordmenn, hvor mange kan vi egentlig ta? Og dere vet jo veldig godt at hvis man sier at man tar inn 3000, så er det ikke 3000. Det er i løpet av et livsløp eller noen år, så er det 20.000. Fordi at da er det familiegjenforening, og så er det utvikling, og så kommer det flere. Så den naiviteten som ligger blant de etablerte partiene på dette, er det mange helt vanlige mennesker i gaten som ikke kjenner seg igjen i. Og de som har kommet skal vi ta på alvor. Det skal være trosfrihet, det skal være religionsfrihet. Man skal bli behandlet med respekt, alle sammen. Men den naiviteten i forhold til andre kulturer som er fjernt fra som kommer hit, den er det ingen som tjener på, blir underkjent. Du, vi må jo få svare på beskyldningene da. Da er det folk som ber om ordet her, men nå vil jeg be dere også om å være veldig kjappe, ja, sånn at vi rekker litt flere temaer. Ja, så da kan vi begynne med Hans Olav Syversen fra KrF. Det som nå sies, som egentlig ikke sies, det er nemlig at man ikke vil ha arbeidsinnvandring fra EU og EØS-land. Det betyr i tilfelle at man vil melde Norge ut av EØS-avtalen. Det er riktig. Ja, nettopp. Da, men det betyr ikke at ikke vi vil ha arbeidsinnvandring. Da vil jeg gjerne at dere snakker med norske bedrifter. Da vil jeg gjerne at dere ser hva som nå skjer i Storbritannia, hvor de ikke har sjåfører til å kjøre ut mat i butikker. Dette er virkelig hasardspill med norsk økonomi og norske arbeidsplasser. Så det var veldig interessant å få dette sånn indirekte inn i debatten, for det er det som vi nå hørte. Takk skal du ha. Var det Høyre som ba om å få svare? Ja, vi skal vel ha en runde med EØS etterpå. Hvis vi rekker det. Men jeg vil i alle fall si Høyre er hverken naive eller mytestyrt. Vi vil ha en streng, mer rettferdig innvandringspolitikk, men vi vil ta imot kvoteflyktninger. Når det gjelder asyl, så har vi ganske strenge regler på det, og vi har også strammet inn på familiegjenforening. Og jeg har bare lyst til å si da, at vi ønsker jo et mangfold. Vi er ikke der hvor vi sier Norge for nordmenn. Vi skal isolere oss helt, vi skal ikke samhandle med noen, vi skal ikke ha noen inn. Jeg må bare si at vi har fantastiske tillitsvalgte, som har kommet hit, som har integrert seg i samfunnet. Det er sikher, det er hinduer. Vi hadde den første pakistanske kvinne på Stortinget som gjorde en formidabel jobb når det gjaldt familiepolitikk. Så sånn sett så er det noe med å tenke at andre mennesker faktisk kan bidra med noe i dette samfunnet. Det snakkes om regnskap og plundreheft, men det er faktisk mange som bidrar. Vi har fått et nytt medlem fra Syria og vært der i 1,5 år. Snakker fantastisk norsk, er med, driver på. Rett og slett, det er jo det som er det ideelle. Så sånn sett må vi jo heller sette mye strengere krav, og det er vi for når det gjelder introduksjon, altså hva skal til når man kommer hit, hvilke krav er det vi skal sette når man skal integreres. Men det, jeg synes at det virker veldig iskaldt, og jeg synes at vi snakker om kristne verdier og nestekjærlighet, og ikke kan ta inn et eneste menneske. Ja, det er for meg da. Okay. Altså, da har man ikke Jesus i hjertet, for å si det sånn. Ok, nå får vi sterke beskyldninger om at dere har ikke Jesus i hjertet, dere som står på denne siden da. Men da kan du få svare på det fra FAP, men prøv å være veldig kort, så vi rekker litt flere temaer. Dette her handler om å se en helhet, og det er dessverre vært alt for lenge sånn at man gjør seg populær ved å si at vi bare skal ta imot mange i Norge. Nå prøvde jeg i sted å si at vi hjelper ingen. Altså, vi er med på en politikk som sender tusenvis av mennesker rett i døden hvert eneste år. Det er et faktum som vi kunne ha gjort noe med, men det er ikke noe vilje for å gjøre noe med det, fordi politikerne mangler en helhetsforståelse av hva som skjer, spesielt på asylfeltet. Og det ble påstått her at asylinstituttet står sterkt
i Norge. Det gjør det absolutt ikke. Det har lav tillit, fordi nettopp det fører til en lang rekke uheldige konsekvenser. Det blir påstått at vi er forpliktet via FN til å ta imot kvoteflyktninger. Det er helt feil. Vi har ingen forpliktelser via FN eller konvensjoner eller noen ting til å ta imot kvoteflyktninger. Vi kan si null. Det er helt i orden. Og Kristin Ørmen Johnsen sier det at hva om svenskene hadde stått og sendt oss tilbake igjen og sagt under krigen at nei, vi måtte få hjelp i nærområdene. Da tror jeg Kristin har glemt at Sverige er vårt nærområde. Og når vi reiste til Sverige, så fikk vi hjelp i vårt naboland. Og det er det mest naturlige. Det er der vi også kan gjøre den store forskjellen. Jeg har vært i Syria, eller nærområdene til Syria, og sett hvordan vi kan hjelpe hundretusener av mennesker for en brøkdel av den summen det er å bosette folk i Norge. Det er noe av det jeg brenner mest for, det er å hjelpe offre for krig og elendighet. Men det er ingen vilje på Stortinget til å ta innover seg hva som egentlig hjelper. Det er den samme tralten det går i hver eneste gang. Og 80 millioner mennesker på flukt. Det er ikke engang en dråpe i havet det vi driver med, men da, vi gjør vondt verre. Da blir vi bare nødt til å sette strek, så får dere heller komme tilbake igjen og ta en ny debatt, fordi at innvandring, det engasjerer, det merker vi her. Da skal vi snakke litt om bistand og nødhjelp, for Norge er jo et av de landene som gir størst summer til fattige land, og vi er engasjert gjennom forskjellige, det kan også være kristne organisasjoner eller andre organisasjoner, og da er spørsmålet, hvor stor del av BNP ønsker dere å gi til bistand og nødhjelp til andre land? Og det er KrF. Ja, vi har programfestet og fått gjennomslag for at vi skal gi 1%, og hvor mye er det? 1 øre, 1 krone. I vårt velstandssamfunn så tror jeg vi makter å bidra overfor andre med det. Og så vil sikkert noen si det brukes ikke rett og så videre. Mm. Selvfølgelig, krav skal stilles og vi skal bruke det rett, men vi har også, etter min mening, en forpliktelse til å hjelpe andre som for eksempel nå med en klimakrise mister livets brød, bokstavelig talt. Partiet De Kristne, hvor mye ønsker dere å gi nødhjelp? Dette er jo igjen en del av den naive symbolpolitikken som representeres blant de etablerte partiene, dessverre både på høyre- og venstre siden. Vi ønsker å halvere, i hvert fall begynne med å halvere bistandsbudsjettet, altså 40 milliarder kroner. Altså når det brukes til Clinton Foundation, mens lederen fremdeles er utenriksminister i USA. Jeg jobber i 20 land i Afrika. Jeg har brukt de siste 10 årene på reiser rundt i Afrika. Jeg har reist rundt i Midtøsten. Jeg sitter med ledere i disse landene. Nummer 1, ikke ta imot alle flyktningene som kommer, for vi trenger dem. Nummer 2, nødhjelp og bistand skaper korrupsjon. Og det fører også bindinger med en del av dette her. Vi ønsker også å føre mer over på at folk kan bestemme over sine egne penger. Og få skattelette for å gi til frivillige organisasjoner. Jeg har selv jobbet i flere land for det jeg kaller grasrotorganisasjon, og jobbet parallelt med Norad og andre, og så jo hva vi fikk hjelp frem til landsbyer, til kvinner, til barn, til fattige mennesker for hver krone enn det som gikk offisielt gjennom norsk bistand. Så den politiserte bistanden som har utviklet seg i Norge, Klausewitz sa at krig er en forlengelse av politikken, men for oss så har bistand blitt en forlengelse av politikken, og jeg tror vi skal gå tilbake til omsorgs- og nødhjelpsprinsipper, derfor vil vi kutte dette. Mm. Demokraterne, vil dere gi nødhjelp? Dere snakker jo om å hjelpe i nærområdene. Ja, og det kan vi kanskje gjøre på eget initiativ, men vi vil ikke ha noe eget budsjett som vi bare skal bli kvitt. Det bistandsbudsjettet vårt er en slags dagens form for avlat, som Riksrevisjonen har påpekt år etter år, at mye av det er totalt bortkastet. Norge oppfører seg som det lille barnet i gaten som ikke har venner, og som gir bort ukepengene sine og godteriet sitt for å få venner. Og sånn skal vi ikke ha det. Vi vil gjerne ha vekk naiviteten og ha en målrettet bistand eller nødhjelp, helst nødhjelp. Og vi vil gjerne stille betingelser til alt vi gjør. Vi synes ikke at Norge skal betale ut penger uten å få noe tilbake. Uten at vi for eksempel kan kanskje koble bistand med miljøvern. Et eksempel er plast i havet.
hvor man kan si kanskje til de landene som slipper ut veldig mye plast, for de tømmesøppelet sitter rett ut i elvene, at ja, vi ser at dere får en milliard i året, det kan dere fortsatt få, men da skal vi til neste år ikke se en eneste plastpose ved den elvemunningen der. Det kan vi si. Det har vært foreslått for Erna før, hun synes det var slemt å stille betingelser. Så der er vi. Takk. Hva mener Senterpartiet om dette? Ja, det som er Senterpartiets grunnverdier, det er jo knyttet til internasjonal solidaritet, og i sin tid så var jo da ny økonomisk verdensorden noe av det viktigste som vi står for, og det står vi også for fortsatt. Når det gjelder bistandsbudsjettet, så støtter jeg det som Syversen her sier, med 1% av bruttonasjonalproduktet. Det er jo helt opplagt at vi er nødt til å bistå i forhold til nødhjelp. Det er opplagt at vi må bistå i forhold til å bygge opp da evne til å takle hva skal man si, samfunnsoppbygging og de viktigste behovene i en rekke land på en god måte. Vi har helse, vi har skole, vi har matforsyning som er der. Men når jeg har sagt det, så har jeg også lyst til å si en ting til. Og det er noe som har vært selvsettende for meg. Jeg var i Bangladesh i 1972, rett etter borgerkrigen. Og da erfarte jeg en utrolig viktig ting. Jeg så der på nært hold hvordan NORAD opptrådte kontra det som da hette Santalmisjon. Og jeg må si det at det har satt djupe spor hos meg og hos folk i Senterpartiet. Vi fikk sånn respekt for den måten som Santalmisjonen opptrådte på der, ved at den bodde blant de menneskene som en ønsket å bistå, en kunne språket, en var da i stand til å slå ned på korrupsjon og sånne ting på en helt annen og bedre måte enn det som NORAD-systemet den gangen gjorde. Sånn at vi hører med til dem som har den internasjonale solidariteten, samtidig som vi har fokus på det som her høyresiden sier i forhold til misbruk av midler. Og jeg har ikke sittet i kontrollkomiteen i Stortinget i 6 år uten at det også har satt spor. For det er riktig her, var at her har vi til de grader mye å gå på. Og når vi har Clinton Foundation, og vi har også en person som heter Terje Rød Larsen, så er det med på til de grader å svekke da selvsagt oppslutningen om bistandsmidler når vi har sånne eksempler. Og her er det eliten i Norge som altså er med og misbruker etter min vurdering og Senterpartiets vurdering de knappe bevilgningene som vi har. Da er det FAP, Jon Engen Helgheim. Ja, nå er det flertall for at det skal gis 1%. Det mener vi er for mye. Vi ønsker å redusere det til 0,7, og det er i tråd med FNs anbefalinger. Så at vi alltid skal ligge over FNs anbefalinger, ikke minst når vi vet at det er svært vanskelig å finne holdepunkter for at dette hjelper, så bør vi dempe dette mye. Og da ønsker vi i tillegg til å redusere, så må vi gå bort ifra denne stat-til-stat-bistanden, pumpe penger rett inn i det som gjerne er korrupte regimer, og overføre mer til nødhjelp til flyktninger. Jeg mener at det aller meste bør gå til flyktninger for krig og elendighet for å avhjelpe den situasjonen. Så blir det sagt fra KrF, det å stille krav til bistandspenger som gis, det er jeg veldig for, og det har jeg jobbet for Stortinget å få til, men den største vanskeligheten vi møtte på da var jo KrF, som mener at det var feil å stille krav til bistandsmidler, og da er vi i hvert fall i en situasjon når vi aldri kommer til å få noe framgang og forbedring, når vi ikke engang tør å stille krav til de pengene vi stiller. Da må jo Hans Olav Syversen få svar på det. Jeg vet ikke om det er hvilke krav du snakker om, men vi er helt for at de resultater man oppnår, det skal man vise fram. Man skal stille krav, men det er ikke sånn at du stiller politiske krav til at et land skal gjøre akkurat det eller det eller det, eller så får du ikke bistanden. Det er noe annet. Men det er det vi vil, og der er vi uenige. Ja, men da er det krav på 2 forskjellige nivåer. Men jeg har lyst til å si en ting i relasjon til det Lundteigen sa. Hva er det vi har blant annet brukt de økte bistandsmidlene til? Jeg er sikker på at mange seere her kjenner til Ungdom i Oppdrag. Det er en organisasjon som også har skip som utstyres med frivillige sykepleiere, leger, drar til Vestafrika, får masse folk ombord som for eksempel har en øyesykdom, får tatt dem på rullebånd bokstavelig talt, og de får et nytt liv. Jeg synes det er en fantastisk måte å støtte opp under folk på, som jeg synes vi skal se mer av. Da er det siste som ikke har hatt ordet før vi skifter tema her. Da er det Høyre. Mm.
Ja, vi er også for bistand. Vi er ikke helt fremmed for å vurdere å sette krav, blant annet i forhold til å ta imot flyktninger som ikke, eller asylsøkere da, for å være helt korrekt, som ikke har fått opphold i Norge, som ikke, og fra det landet de kommer fra, som nekter å ta de tilbake når søknaden er vurdert og de har fått avslag, og allikevel vi gir bistand til det. Det kan vi godt diskutere, det kan vi diskutere, men vi har ikke satt noen betingelse på det. Sånn at den påstanden om, jeg hører at Erna får masse karakteristikker her. Hun ble kalt Jern-Erna nettopp fordi at hun satte asyl- og integreringspolitikk på dagsorden og fikk orden på det. Men det jeg har lyst til, jeg er faktisk enig med FRP at denne, med alle de millionene som, av kvinner og barn som sitter i flyktningeleir, vi får en hel generasjon som rett og slett ikke får hverken skolegang, lese og skrive, at vi bruker mange penger inn der. Det har denne regjeringen gjort. Vi har kjørt inn penger i flyktningeleir og lagd skoler sånn at særlig jenter, kvinner får skolegang. Og så er jo noe av poenget med denne hjelpen, det er jo å bygge opp en infrastruktur sånn at landene kan klare seg selv. Altså hjelp til selvhjelp, det er der vi må sette inn støtet. Og der kan vi sikkert bli mye, mye bedre for å kontrollere hvordan disse pengene blir brukt. Da. Mm. Det er Høyre for. Da lar vi det være siste ord under dette temaet. Da skal det handle om klima og miljø. For nylig så la FNs klimapanel fram en ny rapport som sier at det kommer til å bli mye mer ekstremvær hvis ikke verden klarer å kutte de store klimautslippene. Hva vil dere gjøre for miljøet? Da spør jeg først demokraterne, Geir Ugland Jacobsen. Miljø og klima er to forskjellige ting. Vi har kanskje det strengeste miljøvernprogrammet av alle partier. Vi er for tradisjonelt miljøvern. Vi vil ta vare på naturen. Verne mye mer av norsk natur. Vi vil for eksempel stoppe vindmølleutbyggingen og rive de vindturbinene som allerede er satt opp. Skaden er så stor, og det er så fatalt det prosjektet, at det skal utraderes og naturen skal restaureres. Og det er kanskje et av de mest ekstreme punktene vi har, hvis man da skal kalle oss ekstreme på noe vis. Ellers så mener vi at klimakrisen er kommet helt ut av kontroll, så som dere antyder. Vi mener at det ikke er noen klimakrise. Vi mener at CO2 ikke har noe med temperaturøkninger å gjøre. Det viser iskjerneprøver i Arktis blant annet at det ikke har. Og vi mener at alt bygger på en løgn, og den løgnen kan bli fatal for Norge. Vi omstiller nå hele landet til denne klimaløgnen. Vi skal rense CO2 ut av luften til titals, kanskje hundretals milliarder. Vi skal legge ned oljeindustrien. Det er jo så inni hampensprøtt at noen må sette ned foten, og den konsensusen som jeg ser på Stortinget, den feigheten som jeg ser på Stortinget når det gjelder klima, den er virkelig noe å gripe fatt i det også. Jeg fatter ikke at det går an å ikke ha motforestillinger mot dette klimanarrativet. Når de drev på i 30 år og lurte oss, og det slår jo aldri til, og det er alltid fremtid. Det er aldri noe som har skjedd eller som skjer. Nei, det skal alltid skje i fremtid. Og Erna står på TV og snakker om klimaflyktninger og ekstremvær, men statistikken viser at vi aldri har hatt så lite ekstremvær og så få omkommende på grunn av ekstremvær som nå. Så det er noe som overhovedet ikke stemmer. Det er keisers nye klær, alt sammen. Hvordan forholder KrF seg til klima og miljø? Nå jobber jeg for Erna, så nå følte jeg et visst behov for å forsvare henne. Ja, du skal få lov til det nå. Altså, du er jo da tydeligvis det vi kaller på godt norsk en klimafornekter. Ja, det er fordi det er religion. Ikke, hva? Det er fordi klima er blitt religion, så kaller man gjerne klimafornekter. Ja, og det er jo, vi har jo ytringsfrihet som sagt i dette landet, så det må det gjerne være. Ja, ja. Men la oss se litt på realitetene. Se hva som har skjedd i USA bare de siste dagene, Australia i fjor. Vi oppdager jo det i våre daglige liv at klimaet er i en betydelig endring. Og så kan man si at ja, men det er bare sånn der, og det har ikke noe med hva menneskene gjør eller ikke. Men jeg kan ta det positivt. Du var opptatt av utviklingsland. Da er det jo veldig bra at regjeringen akkurat har lansert et klimainvesteringsfond for U-land. Nettopp for å kunne bidra til at vi ikke får klimaflyktninger, til at de får fornybar energi
og til at de kan faktisk ha levelig forhold. Altså, vi har en forpliktelse som et, i hvert fall i KrF, vi har et forvaltningsansvar og et forvalteroppdrag, og vi må for eksempel prise CO2-utslipp slik at vi får de ned. Og så mener jeg at vi må gjøre det fornuftig, vi må se på politikken som virker, og vi har jo lagt frem en plan for Stortinget å få ned utslippene til 2030, og mel uten Erna, så tror jeg vi faktisk må innse at vi står overfor noen alvorlige store utfordringer som Norge må bære sin del av ansvaret for å ta vare på. Da er det ikke snakk om å legge ned oljeindustrien, men det er for KrFs del at vi ikke begynner å lete i nye områder. Ja. FAP, dere vil ikke ha slutt på oljenæringen. Er ikke det viktig å ta hensyn til denne her klimarapporten som har kommet? Ja, vi vil absolutt ikke legge ned oljenæringen, det er helt sikkert. Men som politikere så har vi et valg. Det er å lytte til hva forskerne sier. Og forskningen endrer seg. Forskere kan være uenige, men det som er det flertallet av forskerne sier, det må vi som politikere forholde oss til, og det gjør vi absolutt. Men så er det et stort sprik fra hva forskerne kan enes om, og til hva forskjellige rabiate politikere i Norge går rundt og snakker om. For eksempel når MDG går rundt og sier at det er Erna Solbergs sin feil at så mange har dødd av ekstremvær i år, så er det både kunnskapsløst på så mange plan at det blir vanskelig nesten å gå imot dem. Dette gjør de for å skremme folk. Dette gjør de for å skape angst og panikk for å få unge mennesker spesielt til å stemme på sine partier. Det har ingenting med vitenskap å gjøre. Det har ingenting med realiteten å gjøre. Det jeg er redd for er at de skal få gjennomslag for denne angstpanikken sin som ikke kommer til å føre noe godt sted hen. Og det er sånn at folk som handler i panikk, de gjør veldig sjeldent gode valg. Vi må ha en trygg, kunnskapsbasert tilnærming. Det er faktisk helt riktig at 2021 ser ut til å bli det året i historien som færrest dør av ekstremvær. Og da må vi forholde oss til det. Det vil ikke si at klimaendringene ikke er ekte, men det er mange grunner til det. Da må ikke Lan fra MDG gå rundt og si at det er Erna Solberg sin feil at mange har dødd av ekstremvær når det faktisk er svært få som gjør det. Det som kommer til å skje, hvis disse rabiate partiene får det som de vil, så kommer andre til å ta over den oljeproduksjonen vi legger ned. Da kommer Kina, Russland, Saudi-Arabia, Iran til å ta over, få inntekten og få den makten vi mister inntektene våre og brekker ryggraden i norsk økonomi, da kan ikke vi bry oss om klimaendringer eller utvikle samfunnet, og de som tar over, de er i hvert fall blaffen i klimaendringer. Til slutt så sitter vi med mye større problemer hvis vi handler i angst og panikk, sånn som noen partier forsøker Kristin å gjøre. Kristin Ørmen Johnsen fra Høyre, vil dere legge ned oljenæringen? Nei, det vil vi overhovedet ikke. Vi er jo det landet som egentlig har den reneste produksjon av olje og gass, for å nevne det. Så det er jo utrolig viktig, og vi er en stor eksportør av olje og gass til Europa. Så det skal vi fortsette med. Men vi er jo inne i det vi kaller det grønne skiftet. Vi går sakte mot grønne løsninger. Vi får mer batteriteknologi. Jeg har akkurat vært på Kongsberg i dag og sett hvordan industrien nå omstiller seg til å jobbe med mindre utslipp, med mer miljøvennlig teknologi. Dette er jo et kjempetema. Vi diskuterer forurensning. Det var nevnt plast i havet. Det er klart at der har jo Erna vært initiativtaker nettopp til for å bruke penger sånn at man faktisk kan rense opp denne plasten som flyter i svære kolonier ut i sjøen. Så det er mange felt, men vi vil i alle fall ikke legge ned oljeindustrien, men vi vil bruke den kompetansen fra oljeindustrien over i å skape nye arbeidsplasser. På Vikersund, rett opp i Buskerud her, så lager de nå solceller, eller setter opp solceller på et svært jorde, sånn at man kan produsere strøm til ladere, så at folk kan få lade bilen sin. Vi går over fra det fossile til det elektriske. Det vil ta lang tid, men vi starter der. Og jeg tenker, det blir snakket om forvaltningsansvar. Jeg er opptatt at vi skal bo på en klode som våre barn og barnebarn kan leve på. Da må vi gjøre de riktige grepene, men vi kan ikke bli
Vi kan ikke kaste barnet ut med badevannet, sånn som noen partier vil. De skal bruke masse penger på velferd, men de har ingen idé om hvordan man skal rett og slett skape det. Så vi går jo til valg på å skape mer, og da mener jeg at det er masse spennende muligheter inni det grønne skiftet, rett og slett. Det vil vi støtte opp og heie på. Grønn plattform. Hvordan forholder Partiet De Kristne seg til FNs klimarapport? Altså, en del av disse etablerte partiene argumenterer jo som om vi har en egen atmosfære i Norge. Jeg jobbet sammen med en vitenskapsmann som var en del av FNs klimapanel. Han brukte 5 år på å få fjernet navnet sitt fra dokumentet, fordi han var helt uenig i konklusjonene der. Jeg snakket med 2 professorer på Arendalsuken, som er konservative professorer i andre sammenhenger, som sier at det er ikke åpenhet for fri tenkning på universitetene heller. Vi snakket om ytringsfrihet tidligere her, og denne debatten bærer veldig preg av ensretting. Russland skal bygge 15 nye oljebyer. Og Parisavtalen, disse klimamålene som man snakker om for 2030, det er jo klimamål de samme politikerne har meldt inn til Paris som de nå skal implementere. Altså, det er jo ikke noe internasjonal enighet om det. Kina har meldt inn økte klimautslipp. Så min bekymring er 2 ting. Det ene er at det er en klimaskremsel, en klimafanatisme i skolen, som gjør at barn må ha fritak for undervisningen, for de blir redd. Og når de sier at verden grunner om 10 år, ja, det har Al Gore sagt i 30, for å på en måte karikere det litt, da. Så vi er nødt til å opprettholde det som er grunnfjellet i vår økonomi, og det er olje og gass. Vi er den nest største eksportøren til EU. Om vi begynner å stramme inn sånn at det ikke produseres mer i Norge, så er den reneste olje og gassen ut av markedet. Da er det andre som vil ta over. Vi har bare utnyttet 51% av de reservoarene som vi har. Så jeg mener at det er veldig viktig at man tar en raincheck på hele denne klimafanatismen. Fordi om så vi hadde stoppet olje- og gassproduksjon, så hadde det skjedd 2 ting. Norsk økonomi går rett ned, og det forandrer ingenting på klima. Så lenge jorden har eksistert, så har det vært klimaendringer. Spørsmålet er hva de skyldes og hva vi kan gjøre med det. Og hvis man har en feil innfallsvinkel her, så ruinerer vi oss selv for ingenting. Og der tror jeg vi er, faktisk. Da er det siste parti som ikke har hatt ordet, Senterpartiet. Vil dere fase ut oljenæringen? Nei. Nei. Altså, det gir seg jo selv at det kommer til å få en mindre betydning fremover. Men det er jo et faktum at 85% av energiforsyningen til land innenfor den europeiske union, det er enten olje, gass, kull eller atomkraft. Sånn at det er jo et stor behov for det i de europeiske land fremover. Men når det er sagt, så i tillegg til klimadiskusjonen, så er det nå en sterk kraft innenfor de europeiske land å gjøre seg mer uavhengig av olje- og gassimport fra Midtøsten, fra Russland og fra Norge, sånn at markedet kommer jamt over til å bli lavere. Når det er sagt videre, så er det jo ganske trist at det ikke her skulle ha enighet om at det er forbrenning av det fossile karbonet, altså olje, gass og kull, som skaper da en økt konsentrasjon av CO2 i atmosfæren. For det er et vitenskapelig faktum at konsentrasjonen øker, og det er den konsentrasjonen som skaper klimaendringene. Men jeg skjønner oppgittheten i store deler av Norge om klimadebatten. For at i dag så skiller den ikke mellom det fossile karbonet, altså olje, gass og kull, og det fornybare karbonet. Altså, på min læreanstalt der hvor jeg er utdannet, så kunne du ikke stå til eksamen hvis du ikke skilte mellom det såkalt svarte karbonet som vi ønsker mindre av, og det grønne karbonet som vi ønsker mer av. Men i dag er dette her sausa i sammen. Så det som er Senterpartiets linje i det her sånn, er jo selvsagt at da må vi ha positive stimuleringstiltak i forhold til det som vi vil ha i stedet for det svarte. Og da har jeg tatt fram blant annet Hellefoss da,
en fabrikk her i Drammensvassdraget, som et eksempel på, altså en fabrikk som foredler tømmerstokker, og som dermed kan delta i en verdikjede, hvor de produktene som kommer ut av det tømret kan erstatte alle, og jeg understreker programleder, alle produkter som du i dag skaffer ifra olje, gass og kull. Du har fantastiske muligheter. Da fikk du siste ordet der, Lundteigen. Da skal vi gå videre, fordi at klokken tikker og går, og nå skal det handle om EU og EØS. Og der blir jo interessant å høre hva disse her debattantene mener. Skal vi være i EU? Skal vi gå ut, skal vi gå ut av EØS-avtalen? Hva skal vi melde oss inn i EU, selv om vi har stemt nei to ganger? Nå bare lar jeg det være åpent. Hva mener dere? Kan vi begynne med demokraterne? Ja, demokraterne har programfestet at vi skal ut av EØS. Vi mener at EØS er i praksis en snikinnmelding i EU. Vi er det flinkeste barnet i EU-klassen til å ta imot alle mulige direktiver og være compliable. Det er en forferdelig uting når den norske befolkningen har stemt nei to ganger. Og galluper viser at minst 70% av befolkningen er imot EU. Vi er allerede inne i EU i kraft av EØS. Og vi vil ut. Vi vil bestemme over eget land. Vi vil ikke ha disse forordningene tredd nedover hodet. Så enkelt er det. Og vi mener at dette er et alvorlig faresignal når det gjelder det norske demokratiet. At så mange stortingspolitikere bekjenner seg til Europabevegelsen, mens befolkningen slett ikke gjør det. Det sier noe om hvor dårlig det norske demokratiet fungerer. Og vi er nødt til å få stramme opp det, og sørge for at vi tar tilbake selvråderetten vår, som vi stemte for å beholde i 72 og 94. Hva mener Høyre om dette? Da, Høyre er for EØS. Det er jo vår viktigste eksportmarked. Altså, over 80% av det vi lager i Norge, enten av fisk, olje og gass, det eksporterer vi til EU. Så det er klart at det er viktig å ha EØS-avtalen. Og vi ser jo nå egentlig hvordan det går med England, som meldte seg ut og skulle ha en så bra handelsavtale. Vi ser at de nå sliter, både økonomisk. De har ikke varer i butikkene lenger, rett og slett. Og ditt vil ikke vi. Høyre har alltid vært for EU, kommer alltid til å jobbe for EU. Vi er for den solidariteten og det fellesskapet som vi har i Europa. Nå er vi jo nesten egentlig medlem uten å ha stemmerett, så vi vil jo derfor så vil vi jo inn og ha stemmerett og påvirke der det er forskjellen her. Nå får jeg på øret her at vi har meget begrenset tid, så for å få alle la ordet da, så får vi gi ordet til FAP veldig kort. Nei, vi vil ikke inn i EU, men vi må ha en handelsavtale. Hvis vi ikke har en handelsavtale, så kommer norsk næringsliv og norsk industri til å få svært tunge tider. Så det må vi satse på. Storbritannia har gått ut av EU og har fått på plass, som den store nasjonen de er, fikk på plass en mye dårligere avtale enn det vi har i EØS. Så det er viktig, men vi må kunne reforhandle deler av den. Ulempen med EØS-avtalen er at den pålegger oss å ta imot en hel masse direktiver vi aldri har bedt om, som kommer fra EU. Hvis vi går sammen med flere EU-land for å forhandle EØS-avtalen, eller hvis vi går sammen med flere EØS-land, så vil det være mulig å forhandle seg fram til en bedre avtale, men å bare melde seg ut, det vil være drepen for norsk industri og norsk næringsliv. Senterpartiet, hva mener dere om dette? Ja, vi var klippen i 72 og i 94. Vi skal ut av EØS-avtalen. Det er en tvangstrøye. Det er et system som gjør at Stortinget får stadig mindre makt, så vi skal gjøre Stortinget sterkere. Og nå ser vi konsekvensene på to viktige politikkområder, nemlig arbeidsmarkedet, hvor vi ikke kan greie å få full sysselsetting når vi har ukontrollert arbeidsinnvandring fra land utenfor Norden, innenfor EØS-området. Og nå ser vi pinadø også konsekvensene på energiprisene, på strømprisene. Jeg fikk melding i dag, 1 krone og 15 øre. Det er en konsekvens av kabelkapasiteten og at vi har nå gått inn i ACER, som gjør at det norske Stortinget ikke lenger kan styre eksport og import av strøm, og vi får det europeiske høye nivået til kostnad for privatpersoner og bedrifter i Norge. Sånn kan vi ikke ha det. Nei. Da er det Partiet De Kristne. Kort.
Nei, det er helt rett som Lundteigen sier i all hovedsak, og Høyre driver skremselspropaganda som de gjorde i 94. Trenger ikke se til England, du kan se til Schweiz. De sa nei til både EU og EØS, og det går kjempebra med Schweiz. Kanada og Japan har fått nylig handelsavtaler med EU, og vi hadde handelsavtaler med Europa før EØS-avtalen. Og det var jo ironisk nok Europabevegelsen som var mest skeptisk til EØS-avtalen. Og EØS-avtalen er ikke en handelsavtale, det er en suverenitetsavståelsesavtale hvor EU-lover overgår norske lover. Og det vil vi rett og slett ikke ha. Da synes jeg dere som globalister bare skal si det rett ut. Dere er for å svekke det norske storting, men da bryter dere grunnloven. Da må dere endre grunnloven først. Så vi vil ut av EØS, og det vil ikke ramme norsk næringsliv. Det vil gå veldig bra, akkurat som det gjorde i 94. Da er det Hans-Petter Syversen fra KrF. Du får siste innlegg her. KrF respekterer at vi har hatt en folkeavstemning to ganger og sagt nei til EU. Alternativet er ikke perfekt. Men EØS-avtalen har tjent oss vel. Og jeg hører hva PDK sier, i motsetning da til et samlet norsk næringsliv. De har selvfølgelig mye mindre greie på det enn Erik Selle. Men hvis man vil spille hasard med det norske velferdssamfunnet, så er det bare å gå den linjen. Da var det alt vi rakk her fra debatten i dag. Vi skulle egentlig hatt en avsluttende appell, men nå må vi høre litt hva ekspertkommentatorene synes. Jeg må bare si tusen hjertelig takk til alle dere som kom her og var med på Visjon Norge. Vi som hadde så gode appeller, Klare. Og jeg tenker at dere har fått komme med kjempegode debattinnlegg her i kveld, så jeg tror folk har fått et mye bedre grunnlag for hvem de har lyst til å stemme på, for det er jo det handler om i stortingsvalget 2021. Så takk for at du så på. Nå setter vi opp til Bjarte og Jan. Ja, vi har blitt litt klokere. Hvis vi skal være litt i fotballkommenteringen, så vil jeg si at andre omgang var litt mer treg enn første omgang. De hadde litt mer energi før pause. Ja. Men utover det så var jo dette her en del 2 der du så mye mer en høyre og en venstre side i disse sakene som var oppe, der de partiene som sto til venstre for Trine, altså PDK og Demokraterne og Fremskrittspartiet, utmerket seg på saker av typen innvandring og bistand, der de var på en måte representerte de som ville kutte og kjøre en ny politikk på det området, mens de bestående partiene, minus Fremskrittspartiet, altså Senterpartiet, KrF og Høyre, de sto for på en måte det som har vært den norske linjen, både i innvandrings- og integrerings- og bistandspolitikken. Det sier også noe om den politiske situasjonen i Norge. Det er egentlig bare ett opposisjonsparti på Stortinget i innvandrings- og bistandspolitikken, og det er Fremskrittspartiet. De andre er stort sett enige. Resten er bare staffasje og detaljer. Så det kom jo kanskje litt til uttrykk i denne delen av debatten. Og så, som sagt, virket det som de gikk litt tom for energi. Men vi har vært innom veldig mange forskjellige tema i løpet av denne debatten, selv om vi ikke kom i mål med alle. Så har, synes jeg vi har fått høre veldig mye fra de forskjellige. Og så synes jeg det var en liten interessant detalj som vår venn Syversen pekte på. Han sitter på statsministerens kontor. Jeg fikk en melding også fra en seer som hadde fått med seg om at regjeringen har bevilget 4 millioner kroner til Dødehavsstiftelsen. Ja, det er positivt. For at nordmenn skal få helsehjelp i Israel, rundt Dødehavet, der vi vet at det skjer mirakuløse ting i klimaet der nede, og rundt det mineralrike vannet der. Sånn at det er jo en type Israels vennskap som er veldig verdifullt. Altså, vi snakker om å flytte ambassaden, og det er vi opptatt av. Vi snakker om å få slutte på med fordømmelsen av Israel i FN, og det er vi opptatt av. Men det som Israel er vel så mye opptatt av selv, det er jo handel, samarbeid, utveksling, studier, akademisk kultur. Og der har jo denne regjeringen vært fantastisk, faktisk, sammenlignet med alt annet vi har tidligere. Så det var jo en liten finesse som kom frem. Ja, for denne boykottpolitikken, den i praksis så har ikke den fungert.
Vel, for handelen med Israel har jo bare økt år for år. Ja, da, det er jo sånn at Palestina-komiteen de publiserer jo en sånn liste over alle de varene man skal boykotte hvis man vil straffe Israel. Men det er bare det at det bruker vi andre som handelliste. Mm-hmm. Sånn at det viser seg at Israels venner er mer glad i Israel enn Israels fiender hater Israel. Så det er helt riktig som du sier, boykott har ikke fungert. Handelen bare øker til glede for Norge og til glede for Israel. Og så er det fortsatt uløst med disse spørsmålene rundt den ambassaden, for eksempel. KrF sier de vil flytte ambassaden, men de sier jo det som de fleste andre politikere i de fleste land sier, at det skal skje en gang når det blir fred. Mens USA viste jo vei, og sa vi gjør det nå, fordi det er det rette å gjøre. Og det gikk jo ikke som de sa på forhånd at det skulle gå, at det skulle bli krig og elendighet. Det ble jo møtt med et skuldertrekk. I stedet så ble det fred mellom Israel og flere av nabolandene på forunderlig vis i tiden som fulgte. Så, men veldig kjekt å også kunne berøre Israel-saken på en sånn debatt. Mm. Men kan vi regne med noe stor forandring da, om det skulle bli et regjeringsskifte? På hvilke områder vil vi merke det? Ja, det er jo mange ting, men hvis vi holder oss til det som har vært gjennomgangstema under i valgkampen for oss kristne, så er det jo trosfrihetsspørsmålet. Friskolene, disse lovene som kommer knyttet til Pride, konverteringsloven og disse tingene her, det er det ene. Det andre er at, nå har riktig nok Arbeiderpartiet sagt at de ikke lenger vil kreve en samfunnskontrakt av menigheter. Men vi får nå se hva som kommer til når det kommer til Stortinget, og de får makten. Senterpartiet har jo sagt at de vil ha uanmeldte tilsyn i menighetene, for eksempel. Ja, det har vi sett. De har det i Kina. De kommer inn fra staten og setter seg på bakerste benk, og så rapporterer tilbake til sentralkomiteen om hva du har sagt på møtet ditt. Et sånt samfunn vil vi simpelthen ikke ha. Det kan vi få. Vi kan komme ett steg nærmere det, hvis de rødgrønne vinner valget. Så det er en veldig viktig akse, trosfrihetsaksen. Så har du denne helt konkrete abortlovsendringen. Mens du ser at USA går i positiv retning, strammer inn abortloven, så vil altså ytre venstrepartiene i Norge utvide retten til fri abort. Det kan du ta for gitt at det kommer til å skje hvis de rødgrønne vinner dette valget. Og så kommer selvfølgelig alt det andre som går på høyre-venstre-aksen, som går på økning av skatter og avgifter og offentlige inngrep og alt det der. Så ingen grunn til å håpe at Støre vinner dette valget. Nei, men da har vi jo hørt da, vi er jo annerledes enn andre når det gjelder debatt. Vi har tatt inn da de kristne og demokraterne som da ikke har noen mulighet til å komme på Stortinget. Så vi har jo vært veldig generøse her. Og det er jo greit at vi kan ha da de riktige meninger og de riktige politiske holdninger. Men hvis ikke det holder til da å komme inn på Stortinget, så er jo det egentlig en stemme bortkastet. Sånn jeg ser det, i hvert fall nå. Ja, rent matematisk så er det faktisk sånn at en stemme til de partiene som ikke kommer inn på høyresiden, det er faktisk en stemme til Jonas Gahr Støre. Mm. Og de som tilhører de partiene, det blir selvfølgelig veldig fornærmet når vi sier det, men det er dessverre den matematiske realiteten. Så det er derfor jeg har gått ut og sagt at vi må prøve å redde KrF denne gangen, siden de er så skremmende nær sperregrensen, og var det sist også. Mm. Og så er det heldigvis et fritt land, og folk kan stemme etter samvittighet og overbevisning, og de kan stemme blankt, og de kan sitte hjemme, og de kan stemme på partiet de vet ikke kommer inn. Ja. Og sånn skal det være. Men dette blir et regjeringsvalg, det blir et friskolevalg, det blir et abortvalg, og det handler veldig mye om sperregrensen og KrF, og det håper jeg folk i hvert fall vet. Og det, ut fra det, og har god kunnskap om de alternativene de har, så kan de gjøre det som er rett for seg. Ja, fordi det er jo noen som påstår da at disse gallupene, de stemmer ikke. Men de er ganske bra, er de ikke det? Ja, da. Ikke kanskje helt 100% nøyaktig, men veldig ganske nøyaktig, må man si, de er. Ja da, det er generelt kan vi si at Gallupar stemmer. Ingen treffer 100%, det sier seg selv. Ja. Men du kan si det at KrF og Venstre er rundt sperregrensen, det at MDG og Rødt rundt sperregrensen, det viser Gallup, det vil også valgdagen vise. Det at Senterpartiet som var på 20%, nå ligger nærmere 10%, det vil sannsynligvis valgdagen
vise. Det at Høyre og Arbeiderpartiet gjør relativt dårlige valg, det samme med Fremskrittspartiet, det vil sannsynligvis valgdagen vise. Så, og det samme vil det vise når det gjelder de små partiene, de kommer ikke inn på Stortinget. Så meningsmålinger, de har en tendens til å stemme. Og så er det jo igjen dette her sperregrensedramaet som avgjør sannsynligvis hvem som blir statsminister etter valget. Og det, da må det et stort, stort mirakel til, altså det må noe helt ekstraordinært til for at ikke disse prognosene skal gå da i oppfyllelse. KrF må over sperregrensen, Venstre må over sperregrensen. Det fallet som Senterpartiet har hatt, det må manifestere seg i at et dårlig valg for Senterpartiet, relativt dårlig valg for Senterpartiet, det vil sannsynligvis fortsatt være et av de beste de har hatt i historien, men et dårlig valg. Og så må MDG og Rødt falle under sperregrensen. Og det er det mange som ikke tror at de kan, fordi at de har ligget på meningsmålingene på 4, 5, 6, 7%. Men husk en ting, MDG og Rødt har aldri vært over sperregrensen. Vi vet ikke om disse velgerne gjør alvor av å stemme på MDG og Rødt. Kanskje er de unge, kanskje vil de stemme i mindre grad enn andre. Så inntil de velgerne dukker opp på valgdagen og stemmer, og vi kan telle dem i valgresultatet, så vil jeg vente og se, og tro på at de faktisk blir det. Så det mirakelet som du sikter til, at Erna skal bli gjenvalgt, det er ikke så stort. Da. Det kan skje. Men det er klart, når vi ser da den feil informasjonen, eller hvordan MGD, altså de grønne og også Rødt, har da fått enorm medieoppmerksomhet. Det er jo urettferdig i forhold til andre, de andre partiene. Så det er jo tydelig det at media da vil ha de rødgrønne i regjering og kjøre fram det veldig sterkt. Ja, da, det er to ting. Det ene er jo denne klima. Diskusjon. Der er jo mediene virkelig en agitator som prøver å skape frykt og engstelse i befolkningen. Det tjener MDG på. Jeg tror litt mer nøktern informasjon hadde gjort at også MDGs oppslutning hadde dalt. Men det der opptrer media som agitatorer, helt klart. Det andre er jo selvfølgelig at man prøver å hvitvaske partiet Rødt, som er et revolusjonært kommunistisk parti, som vil for eksempel at hvis de ansatte her på Visjon Norge ikke var fornøyd med sin daglige leder eller med sin sjef, så kunne de bare ha et lite møte og ut med deg. Og det samme i alle småbedrifter og rørleggere og bilverksteder og alt sånt i Norge. De vil snu fullstendig opp ned på det norske samfunnet, og kommer de på vippen, så er det grunn til å være veldig bekymret for norsk økonomi og for formuer og ting som er forvaltet og skapt i familier og i generasjoner og sånt. Alt dette er jo de imot, men det snakker mediene så lite om, for de ønsker å hvitvaske Rødt, for klarer de å få MDG og Rødt over sperregrensen, så vet de at de får en rød regjering. Og hva vet de om norske journalister? 80% av de er rødgrønne. Så hva... Jeg har jo oppfordret da våre seere og partnere til da å be, selvfølgelig få valget, og be om at de rettferdige får makt. Jeg har ikke gått ut og sagt hva de konkret skal stemme på, som du sier, KrF. Men det er viktig dette, å ta med det elementet, at vi kan be til Gud om nettopp dette her, at de rettferdige får makt, og at dette valget ender til det beste for Guds rike, at Guds rike skal gå fram, og det beste også for Norge. Det tror jeg at alle kan være med på. Ja, vi slutter oss til det, og vi ser jo stykkevis og delt. Ja. Det er veldig mange kristne som sier at Trump var utvalgt av Gud. Ja, men han hadde ikke blitt valgt hvis ikke det først kom en Obama. Nei. Så vi ser bare så langt, og så må vi be til Gud, og så må vi stole på han, at han ikke har glemt gamle Norge. Ja, og da er det så viktig akkurat det der at vi liksom ikke tar det mediene sier for gitt, eller det som meningsmålingene sier, men at vi også kan ta Gud med i dette valget, for å si det sånn. Da avslutter vi med det, Bjarte, og så ses vi igjen da på valgdagen, ja, visst. Den 13. september. Da stiller jeg med slips, Jan, for det er en høytidsdag. Det må jeg også da gjøre. Så Gud velsigne deg.
Takk for det at du kom, Bjarte Ystebø. Og vi takker alle partidebattantene som kom fra de forskjellige partiene. Tusen, tusen takk at dere kom. Og så var det jo leit at Arbeiderpartiet ikke tørte å komme her i studio i kveld. Det tilgir vi dem for, og så...